Stortingets møte er lovlig satt. Representantene Sverre Myrli, Mahmoud Farahmand, Erlend Larsen er permittert, har gjentatt sete. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 84. Sak 1, muntlig spørretime. Stortinget mottok torsdag 16. mai meddelelse fra statsministerens kontor om at statsråden Anne Beate Kristiansen Tvinnereim, Emilie Mehl og Oddmund Hoel vil møte til muntlig spørretime. Annonserte regjeringsmedlemmer er til stede, og vi er klare til å starte muntlig spørretime. Og vi starter med første hovedspørsmål fra representanten Sveinung Stensland. Stensland, vær så god. President, mitt spørsmål går til justisministeren. Det som står igjen innen justisfeltet etter snart 3 år med denne regjeringen er reverseringer og satsninger få eller ingen stiller seg bak. Både forskning og faglige uttalelser underbygger at politireformen førte til økt kvalitet i politiets arbeid. Likevel så ser vi at det viktigste de gjør nå er å gå i motsatt retning. Regjeringen prioriterer ressurser på å gjenåpne politikontor, som politiet selv ikke vil ha, fremfor å bruke ressurser på flere politifolk. Regjeringen sørger for passkontor på steder uten befolkningsgrunnlag, noe det ble advart mot i høringer på Stortinget. Regjeringen velger å reversere domstolsreformen mot hele fagmiljøets råd, og jeg har ikke tid, president, til å ramse opp alle instanser som er kritiske til denne reverseringen. Regjeringen beslutter å legge Økokrims nye bedragerienhet til Gjøvik mot Økokrims anbefaling, noe som medfører over et års forsinkelse og økte kostnader i millionklassen. Samtidig er bedrageri en type kriminalitet som vokser kraftig. Denne regjeringen handler gjennomgående mot faglige råd, og resultatene ser vi. Det satses feil, antall politifolk går ned, og samtidig så ser vi en vekst i alvorlig kriminalitet. Det har kommet forslag om en økt bevilgning i revidert budsjett, men i dag så står det altså 447 nyutdannede politifolk uten arbeid i Norge. Og i juni så blir det 400 nyutdannede i tillegg. Det betyr, president, at vi snart har 847 nyutdannede politi i Norge som står uten arbeid i politiet. Representanter for regjeringen har gjennom vinteren og våren sagt at det jobbes beinhardt hver eneste dag for å få flere politifolk i jobb. Og jeg vil gjerne ha et konkret svar på hvor mange flere politifolk forventer statsråden at RNB-midlene bidrar til å få jobb, og kan de som uteksamineres i juni forvente å vente like lenge på politijobb som de 447 som allerede er i kø? Statsråd Emilie Mehl. President, jeg er stolt over det Senterpartiet og Arbeiderpartiet har fått til på politi. Siden vi tok over politiet i oktober 2021, så har vi prioritert politiet i hvert eneste budsjett. Vi har stått gjennom en enormt krevende økonomisk tid på grunn av krigen i Ukraina, inflasjon. Og likevel så har vi holdt sikkerhet og beredskap som det absolutt viktigste å bruke penger på i revidert nasjonalbudsjett, i de vanlige statsbudsjettene. Nå sist la vi fram revidert nasjonalbudsjett forrige uke, hvor politiet er en av de virkelig store satsningene, og det er fordi det er nødvendig med et tungt løft på politiet, blant annet for å få flere politifolk i jobb. Jeg er veldig glad for tilbakemeldingene, både fra politiet selv, jeg har også fått gode ord fra Politiets Fellesforbund, for at Senterpartiet og Arbeiderpartiet ser de utfordringene som er, ser at det er mange politiet nå som har følt at det er vanskelig å være på jobb fordi man har for få kollegaer, at man trenger fler, at det er mer kriminalitet som man skal stille opp på. Det er demonstrasjoner i Oslo som krever mye ressurser. Hvis jeg skulle svart på spørsmålet til Stensland, så måtte jeg også lagt opp til en veldig detaljstyring av politiet. Det tror jeg hverken Høyre eller andre opposisjonspartier egentlig ønsker, for det er jo noe vi ofte pleier å bli kritisert for hvis vi gjør det. Derfor har vi gitt midlene som kommer til politiet nå, som er ca. 1,6 milliarder, bare til grunnfinansiering og flere politifolk blant annet, som en fri bevilgning, sånn at politiet kan prioritere midlene der de selv mener det er mest behov for det. Men det ligger blant annet 300 millioner i tillegg til en stor grunnfinansiering, som er ment for i hovedsak politifolk, som vil være nok til flere hundre politifolk. Og jeg er veldig glad for det. Det er viktig, og vi trenger det nå fremover. Jeg er veldig sterkt tvilende til at alle de 1,6 milliardene er frie midler, og det er jo litt jeg ute til hvor stor andel av de midlene som faktisk er frie til å ansette folk. Men det var altså ingen svar til de nyutdannede politifolkene som satset på vår trygghet, stolte på myndighetene, og nå er urolig for yrkeskarrieren.
Faktum er, president, at fra regjeringsskiftet i 2021 til mars i år så har antall politiårsverk blitt redusert med 568 politiansatte ute i politidistriktene. Regjeringen Solberg nådde i 2020 målet om to politifolk per tusen innbyggere. Det ble behørig markert med kaka på statsministerens kontor, levert fra daværende leder i Politiets Fellesforbund, nåværende statssekretær i Justisdepartementet, Sigve Bolstad. Vi er nå godt på vei under to politifolk per tusen innbyggere. Så mens Høyre regjering satsa og nådde målet om to per tusen, så har denne regjeringen satsa feil og brakt oss under to per tusen. Og jeg lurer på om regjeringen har forlatt målet om to per tusen, eller vil justisministeren love at vi er tilbake over to politifolk per tusen innbyggere før valget neste år? President, jeg synes Høyre har både utidig og uansvarlig inngang i politidebatten. Jeg lurer litt på hvordan Høyre egentlig skulle løse dette problemet selv, fordi hvis vi spoler tilbake til januar, så gikk vi jo inn i 2024 med et behov i politiet for en umiddelbart signal om at de trengte mer penger for å holde politifolk i jobb. Da gikk Høyre ut og sa at vi ville ha gitt 400 millioner til politiet hvis vi satt i regjering. Et par dager senere så sa jeg vi kommer med minimum 635 millioner. Og nå har vi altså kommet helt fram til sluttarbeidet med RNB, lagt det fram, og fasiten er 1,6 milliarder. Det er langt over det nivået Høyre ville ha styrt på. Når det gjelder målet om to per tusen, så er det helt klart for oss at vi har større ambisjoner enn det målet. Vi skal ha flere politifolk. Samtidig så har vi også gjennomført en områdegjennomgang som peker på at nettopp målet om to per tusen er noe av grunnen til at det er vanskelig med økonomistyring i politiet nå, og derfor så må vi komme tilbake med hvordan vi skal legge opp til mer langsiktig og helhetlig styring av politiet i statsbudsjettet for 2025. Stensland? Takk, president. Det er vel ikke noe utidig i å spørre om vi har et mål om to politifolk per tusen, så ble i sin tid lansert av Storberget fra Arbeiderpartiet. Men det høres ut som det målet i alle fall en tar en glideflykt vekk ifra det. Men jeg vil tilbake igjen til disse studentene. For regjeringen, i tillegg til å gjøre en rekke andre feilsatsninger som vi har stemt mot, det er pengene vi bruker på ansatte politifolk, så økte de også i 2022 utdanningskapasiteten fra 400 til 500 studenter, altså 25%. Det kommer altså nesten 500 nye utdannede politifolk, og jeg lurer på om de ikke får jobb, sånn som de som allerede er ute. Dette vitner om dårlig planlegging. Så jeg lurer på om regjeringen har en plan. Finnes en plan? Vil regjeringen gi politimidler til ansatte av de hele 500 nyutdannede som kommer ut i neste år, i tillegg til de vi allerede har, som ikke får jobb? Hele kjernen i det jeg lurer på er om det finnes en plan i hvordan politiet vil jobbe, for nå driver vi med en rekke rare nye tiltak som hele fagmiljøet stusser ved, inkludert oss i Stortinget. President, det som er utidig, det er at man gir inntrykk av at alt hadde vært så mye bedre med Høyre, når realiteten er at det har vært mye verre med Høyre. Det som er uansvarlig, det er at man gir inntrykk av at hvis vi hadde sagt vi skal ha to per tusen, så hadde vi løst alle problemer, for det er ikke sant. Det er feil, og det gir bare meg et bilde av at Høyre i reelt sett ikke har oversikt og ikke har satt seg inn i detaljene i hvordan vi styrer politiet i Norge. Og når det gjelder de politistudentene som blir uteksaminert nå, så er det også misvisende å si at man nå snart har 800 nyutdannet uten jobb, fordi vi har også turnover i politiet. Så vi er nødt til å utdanne flere hundre hvert år for å i det hele tatt dekke opp for de som slutter på grunn av for eksempel pensjonsalder. Derfor er jeg veldig glad for den satsningen Senterpartiet og Arbeiderpartiet har prioritert i revidert nasjonalbudsjett, som er langt høyere enn Høyre sitt nivå. For det kommer til å gjøre en reell forskjell ute i politihverdagen, både når det gjelder politifolk og annet viktig arbeid, for eksempel på sivil side mot organisert kriminalitet eller gjengkriminalitet. Stensland. President, det kan jo ikke være utidig å peke på en rekke tiltak regjeringen har satt i gang som vi er uenige i, og som har ført politiet i feil retning, og peke på at det er over 500 færre politifolk nå enn det var når vi styrte. Antall politiansatte går ned, de går ikke opp, samtidig som folketallet går opp, og da er heller ikke to per tusen så dumt, for vi må sørge for at politibemanningen står i forhold til antall ansatte. For å sitere president Obama, han sa vel noe sånt som sitat «Don't do stupid shit», sitat slutt, men det er jo det vi påpeker. Det gjøres en rekke ting her som ikke er lurt å gjøre. Og hvorfor lytter den ikke til fagfolkene? Hvorfor lytter den ikke til Politiets Fellesforbund? Hvorfor lytter den ikke til forskere som sier at dette er ikke rett? Det er det jeg lurer på. Er det sånn at det som var Senterpartiets fasit for 3 år siden er fasit den dag i dag? Verden har endret seg, og det er noe av argumentene til regjeringen. Det er krig, det er krise, det er alt mulig. Kan den ikke ta innover seg realiteten og se at det en driver med tar politiet i feil retning?
Statsråd. President, hvis Høyre mener at det ikke er lurt å gi 1,6 milliarder til politiet i revidert nasjonalbudsjett, så er det helt greit å mene det. Jeg mener at det er veldig lurt, det er nødvendig, og vi trenger å ansette flere i politiet. Vi har flere som jobber i politiet nå enn da Senterpartiet og Arbeiderpartiet tok over, men vi har en større andel sivile stillinger, og de trenger vi også. Vi trenger de til å jobbe mot kriminelle gjenger, vi trenger de til å jobbe med økonomisk kriminalitet, men så må vi også ha flere politifolk ute i hverdagen. Derfor mener jeg også at det er lurt at politiet i Oslo nå for eksempel prioriterer å være mer ute i hverdagen på Grønland, hvor det har vært mye utrygghet i nabolaget, hvor man etter å begynne å patrullere til fots med politifolk der har fått viktig informasjon om at folk som er i butikk, som driver næring, som har barn der, faktisk føler seg veldig utrygge, og så kan man sette inn tiltak på det i den nære hverdagen. Så vi må klare både de store spissa prosjektene med sivile stillinger, og så må vi klare hverdagen hvor vi trenger flere politifolk. Stensland. Høyre mener det er lurt å satse på politiet, men det er lurt å bruke pengene riktig. Det er det jeg anklager. En gjør en rekke tiltak. Vi begynte med det første hovedspørsmål. Pekte på en rekke ting som er satt i gang, som tar politiet i feil retning. Men hvis vi ser vekk fra pengene, så har Høyre lansert en rekke forslag. Senest siste uke så var vi ute med 22 forslag som har blitt lansert av oss de siste årene. For eksempel innføre omvendt voldsalarm for gjengkriminelle, ilegge multikriminelle gjengmedlemmer oppholdsforbud. I det hele tatt en del tiltak som vil gjøre politiet bedre i stand til å håndtere den situasjonen vi ser i en del av våre store byer. Det er jo sånn at vi har lansert dette, fremmet det og stemt over det, regjeringen har stemt imot det. Men hvis statsråden vil, så kan vi gjerne fremme det på nytt. Hvis vi har et flertall i salen, så kan vi få dette på plass for sommeren. Vil statsråden se på forslagene for Høyre på nytt og kanskje få på plass en del nye tiltak for politiet, så vi kan få det på plass allerede før sommeren? Eller er det helt utelukket å gjøre noe annet enn å hive mer penger på problemene? Statsråd. President, hvis Høyre fremmer forslag i Stortinget, så vil mine kollegaer i Senterpartiet og Arbeiderpartiet her i Stortinget ta stilling til det på vanlig måte. Første tilleggsspørsmål stilles av representanten Ingvild Wetrhus Thorsvik. Thorsvik, vær så god. Takk, president. Den siste tida så har vi vært vitne til en rekke alvorlige voldshendelser knyttet til organisert kriminalitet, og mange opplever større utrygghet enn de har gjort før. Trygghet for befolkningen må være jobb nummer én for justisministeren, og hendelsene de siste tidene viser at vi trenger løsninger nå. Og da holder det ikke bare å bevilge penger, man må faktisk også si noe om hvordan disse pengene skal brukes. Selv så sier regjeringen i RNB at de staker ut kursen for å knuse gjengkriminaliteten, men det regjeringen så langt har gjort er å bevilge mer penger til politiet, men de sier veldig lite om hvordan disse pengene skal brukes og hvilke konkrete tiltak som skal iverksettes. Det holder heller ikke å si at man er opptatt av å ikke legge føringer all den tid man for eksempel velger hvor tjenestestedet skal opprettes. Helt konkret, hva er det statsråden foreslår av tiltak for å få bukt med den organiserte kriminaliteten? Statsråd. President, Senterpartiet og Arbeiderpartiet har lagt på bordet en tung satsning på politiet for å styrke grunnfinansieringen. Det er viktig for at politiet skal kunne ha IT-systemer når de er ute og jobber i felt, for at de kan kjøpe inn utstyr, skarpskytterutstyr, ting de trenger i operativ tjeneste. Vi har i tillegg til behovet for en styrket grunnfinansiering satt av 300 millioner som skal gå til tiltak mot kriminelle gjenger, så er kanskje det jeg oftest får høre er at man ikke ønsker detaljstyring i politiet. Derfor har vi sagt til politiet at vi har en ambisjon om at vi skal få flere politifolk. Vi skal få flere sivile stillinger der det er nødvendig, for eksempel teknologer, økonomer, andre ting som kan bidra til å knuse gjengene. Vi skal etablere et nytt bedragerisenter. Vi skal se på nye regler for sivilrettslig inndragning, men vi ønsker ikke å spesifisere på krona hvor disse pengene skal gå. Det må være opp til politiet selv. Torsvik. Takk, president. Venstre har vært klare på hva som burde gjøres for å bruke det handlingsrommet som vi har nå for å forhindre at situasjonen får eskalere. Vi har kommet med helt konkrete forslag som regjeringspartiene har sendt ned, herunder en forsterket akuttinnsats rettet mot barn og ungdom som er i ferd med å bli rekruttert inn i kriminelle gjengmiljøer, struping av pengesekken til de gjengkriminelle, så det gjøres mindre attraktivt å utføre
organisert kriminalitet og så videre. I etterkant av at dette har blitt stemt ned i Stortinget av regjeringspartiene, så har representanter fra justisministerens regjeringskollega i Arbeiderpartiet kommet med flere av de samme løsningene som oss, men riktig nok som forslag inn i sitt eget partiprogram for neste stortingsperiode. Jeg antar at justisministeren ikke har vært invitert inn i denne kolloquien, men jeg antar at hun likevel har fått med seg de konkrete forslagene fra regjeringskollegaene sine. Er det sånn at statsråden er enig i de tiltakene som kommer fra Arbeiderpartiet når de foreslår å bekjempe gjengkriminaliteten, og vil hun gjennomføre noen av de? President, jeg må be om at representanten spør om konkrete tiltak, hvis hun vil at jeg skal kommentere konkrete tiltak. Når det gjelder det generelle arbeidet mot kriminelle gjenger, så er det viktig at vi styrke politiet. Det er helt nødvendig med politiinnsats både ute i hverdagen der folk bor, men også spissa innsats i Økokrim, i Kripos for å ta de kriminelle gjengene og bakmenn. Vi har gitt nye hjemler og verktøy til PST og politiet i innsats mot gjengene. Vi har lagt fram en egen stortingsmelding om økonomisk kriminalitet, som er ofte en av driverne bak gjengkriminaliteten, hvor vi blant annet sier at vi skal få strengere regler for inndragning av utbytte. Det er kjempeviktig å slå kloa i det de kriminelle tjener på, for eksempel salg av narkotika, for å stoppe lønnsomheten i den virksomheten. Og så la vi også fram, og fikk vedtatt rett før jul, skjerpa ungdomsstraffer. Fordi veldig mange av de som driver med gjengkriminalitet, eller rekrutteres inn, er dessverre ungdommer. Og derfor trenger vi en raskere reaksjon for de, og en reaksjon som er følbar, og som hjelper de ut av kriminaliteten og inn i et bedre liv som voksne. Og vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Helge André Njåstad. Njåstad, vær så god. Takk, president. Justisministeren kan få lov å bli stående, for politi og da trygge innbyggere er et viktig tema som også opptar Fremskrittspartiet. Det var derfor vi foreslo allerede i oktober i fjor å sette av mer penger til politiet i budsjettet, slik at man kunne brukt pengene i hele året og ikke komme i en situasjon der det kommer ekstra penger flere ganger i løpet av året. Det hadde vært bedre med litt mer langsiktighet. I tillegg til penger, president, så trenger vi jo også en verktøykasse for politiet. Politiet føler at de har både for lite ressurser, for lite folk, men de har også for lite verktøy. Og jeg merker meg spesielt hovedvernombudet, som etter 12 år nå skal gi seg, kommer med en klar anbefaling til oss folkevalgte og til justisministeren om at det er på tide å sette bevepning av politiet på dagsorden. At politiet må selvfølgelig, som politiet i andre land, kunne ha våpen, uten at det da skal være et system der de har det innelåst i biler og der det er vanskelig tilgjengelig. Vi må kunne gi politiet tillit til å bære våpen, og unngå da at det kommer stadig nyhetsoppslag om at nå er det generell bevepning for den anledningen og for den anledningen. Så mitt spørsmål er, har justisministeren lyttet til hovedvernombudet som nå etter 12 år i tjeneste kommer med et klart råd til oss om at det er på tide å ha generell bevepning av politiet også i Norge, og kunne gi tillit til våre dyktige politifolk til at de kan håndtere dette på en god måte? Så altså Emilie Mell. President, en veldig, veldig fin verdi med Norge er at vi har et politi med et sivilt preg, som i hovedsak er ubevæpnet. Det begynner å bli en sjelden vare i verden. Vi har en av verdens beste politiutdanninger, og vi har et enhetlig politi som møter folk rundt i hele landet likt, uavhengig av hvem de er. Så mener jeg at spørsmålet om bevæpning er viktig. Senterpartiet og Arbeiderpartiet sitt syn er i regjering og i partiene at vi ikke ønsker bevæpning av politiet. Men vi mener at det er et spørsmål som vi trenger kunnskap om. Derfor satte vi ned maktmiddelutvalget ganske kort tid etter at vi kom i regjering, som skal gå gjennom og har lagt fram en rapport om hele maktmiddelpyramiden. Vi skal fortsatt ha et mål om at politiet møter situasjoner med minst mulig bruk av makt, og det starter med stemmebruk, og er i ytterste konsekvens skytevåpen, så det må man se i sammenheng. Vi har ikke planer om å gå inn for generell bevæpning av politiet nå, og samtidig så registrerer jeg at det er en økende utfordring, at trusselbildet rundt oss er mer utfordrende, at vi har oftere midlertidig bevæpning, og det er også noe som vi må diskutere på en ordentlig måte i årene som kommer. Ja, også.
President, jeg registrerer at justisministeren sier at vi skiller oss ut. Dessverre så gjør vi da at vi skiller oss ut med at vi har færre politifolk enn våre naboland. Vi har mindre bevepning, mindre verktøykasse. Og da er jo sånn som også de kriminelle legger merke til at Norge blir et attraktivt land å bedrive kriminalitet utifra, fordi risikoen for å bli tatt i Norge er mindre enn i andre land. Og det er en utvikling som Fremskrittspartiet er bekymret for. Jeg registrerer også at det andre regjeringspartiet retorisk høres ut som oss når de har programprosess. Registrerer overskrifter som at man skal knekke ryggen på gjengene. Når representanten Tajik er i VG med statsråden sin kollega, da er det en retorikk og forslag som minner om de forslagene som blå siden har foreslått og blitt nedstemt på. Det jeg lurer på er hvorfor skal man drive med å bekjempe kriminaliteten i programprosesser når man sitter i regjering? Er det sånn at det er justisministeren som er bremseklossen for at ikke Arbeiderpartiet får gjennomført politikken sin? Statsråd. President, som jeg har sagt flere ganger i løpet av denne replikkerunden, så har både Senterpartiet og Arbeiderpartiet i regjering lagt frem en rekke omfattende tiltak for å knuse gjengkriminaliteten, blant annet styrking av politiet, tiltak mot økonomisk kriminalitet, tiltak for å stoppe rekrutteringen av ungdommer. Så oppfatter jeg at temaet her nå er bevæpning, og det er ikke sånn at det er politi med skytevåpen som skal stoppe gjengkriminelle, og at det er alene ville løst det problemet. Samtidig så vet jeg at i politiet så har det vært en holdningsendring, hvor man har gått fra at et flertall mener at man ikke ønsker et bevæpnet politi, til at flere politifolk føler seg tryggere når man har det som en generell regel. Men jeg tror det er en ganske stor omstilling for det norske samfunnet hvis man skulle kommet dit, og at tiden ikke er moden for det nå. Også. President, jeg tror både folk og politiet er moden for å sørge for at politiet skal føle seg trygg for å gjøre en god innsats for å trygge oss. Så den debatten må vi ta. Når det gjelder de forslagene som blir listet opp, så er det mange av de som er blitt nedstemt. Men vi får se på programprosessen til Arbeiderpartiet, eller kanskje aller helst se på valget, så kanskje det blir gjennomført bedre politikk. Jeg registrerer at justisministeren har hatt besøk av sin svenske kollega nylig og etablert en felles stasjon. Han hadde et lite friskt utspill som jeg er litt spent på om den også reflekterer synet til vår justisminister, nemlig om bakgrunnen på hvorfor Sverige kom da de er kommet. Så jeg kjenner Gunnar Strømmer, Sveriges justisminister, i Dagblad, at i Sverige så har man hatt en utvikling med alvorlig kriminalitet, og en viktig årsak til den er at man har hatt en for stor innvandring og for svak integrering i Sverige. Hva tanker gir Norges justisminister seg om et sånt utsagn fra Sverige, og er det en problemstilling som man kjenner seg igjen i? Statsråd. President, det er jo den svenske regjeringen som må uttale seg om forhold i Sverige, men akkurat det som tas opp her er jo kanskje en av de store forskjellene på Norge og Sverige, nettopp at Sverige har hatt en annen integrerings- og innvandringspolitikk. Norge har lagt stor vekt på integrering og unngå ghetto-tilstander, at personer som kommer hit blir bosatt rundt i landet og blir integrert godt i ulike deler av lokalsamfunnet vi har i vårt langstrakte land. Mens Sverige har hatt en annen strategi og har hatt utfordringer med nettopp ghettoer, med store områder med høy konsentrasjon av gjengkriminalitet eller innvandringsmiljøer. Og det beskriver jo egentlig hvorfor Norge kanskje ikke har de samme kriminalitetsutfordringene som Sverige. Så mener jeg det er viktig at vi stopper gjengkriminelle som ønsker å etablere seg i Norge, fordi at Sverige nå tar tak i sin kriminalitet. Det skal vi absolutt gjøre. Men Norge og Sverige er ikke direkte sammenlignbart med tanke på hvor vi er nå. Første tilleggsspørsmål stilles av representanten Tor André Johnsen. Johnsen, vær så. Takk, president. Det er godt å høre at ministeren i hvert fall sier at hun skal bidra til å knuse gjengene. Det er bra det, men da må politiet og påtalemyndighetene få verktøy. De må få tilstrekkelig verktøy. Du holder ikke bare med høy stemmebruk eller en hammer. Du må ha litt mer avansert, moderne verktøy. Og rett før jul så behandlet Stortinget forslag fra FRP med hele 13 tiltak mot gjengkriminalitet, blant annet bevæpning, som min kollega Njåstad var inne på. Dessverre så ble bare ett av FRP-forslagene vedtatt, det med hurtigspor. Men heldigvis i tillegg så hadde regjeringen et par punkter om
slutt på samtykke med ungdomsstraff og kombinasjon av ungdomsstraff og fengselsstraff. Men hvordan er nå status på de vedtakene Stortinget fattet? Har påtalemyndighetene fått begynt å bruke disse verktøyene enda? Og mener ministeren at det er nok for å bekjempe den brutale voldskriminaliteten vi ser nå? Eller er det behov for mer og flere verktøy? Statsråd. President, hammer det bruker jeg til snekring eller møteledelse, og ellers så overlater jeg til politiet å ta seg av det operative arbeidet mot gjengene, og ikke minst til resten av samfunnet i å forebygge rekruttering til kriminalitet, for der er det mange som må være med på laget hvis vi skal lykkes med det. For eksempel helse, skole, kommuner, lokalsamfunn rundt i byene våre. Når det gjelder ungdomsstraff, så har vi fått vedtatt en rekke tiltak som vil tre i kraft etter hvert. Vi har også planer om å komme tilbake til Stortinget før sommeren med en proposisjon til, blant annet for å få etablert hurtigspor i domstolene for ungdommer, sånn at vi klarer å sikre at vi får en rask reaksjon når en ungdom har begått noe kriminelt. For den reaksjonen handler både om at det skal være en straff der, noen ganger kan det være en fengselsstraff, det er opp til domstolene å avgjøre, men handler også om å få ungdommen ut av gata, ut av kriminelle miljøet sitt, og inn i oppfølging fra de som er rundt ungdommen, og i tråd med det ungdommen trenger. Takk, minister. Forslag til ministeren er å bytte ut hammeren med spikerpistol. Det er litt mer modern og litt mer effektivt. Det er det som er poenget til oss i FRP. Politiet må få virkemidler som de kriminelle bruker, og det vil si for eksempel bevæpning. Det er ett av flere tiltak. Men når det gjelder fremdriften her, så hører jeg ministeren sier tre i kraft etter hvert. Det er ikke beroligende i hele tatt. Vi må ha handling nå. Da voldskriminaliteten eskalerer, det blir bare verre og verre. Og domstolen blant annet, det har anbefalt å få en mer aktiv rolle i straffegjennomføringen. For eksempel brudd på ungdomsstraffen får liten eller ingen konsekvenser for lovbryteren, og kriminalomsorgen dessverre, de bringer sjelden saker inn igjen for domstolene for brudd på ungdomsstraffen, for omgjøring til subsidiær fengselsstraff. Derfor så vedtok faktisk også et enstemmig storting i tidligere i vinter, det var vel rett før jul, følgende setning. Stortinget ber regjeringen vurdere om domstolene bør ha en mer aktiv rolle i straffegjennomføringen, både med hensyn til fastsetting og vilkår i straffen, og for å kunne følge opp og gjennomføre denne dommen etter mønster fra narkotikaprogrammet og domstolkontroll. Når kommer den innstrammingen? Statsråd. President, vi kommer tilbake med en proposisjon før sommeren. Og videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Grete Wold. Wold, vær så god. President, da vil jeg gjerne stille spørsmål til høyere utdanningsministeren vår, fordi at om en måneds tid så skal veldig mange kommende studenter vurdere om de skal og om de kan takke ja til en studieplass. Og det heier vi selvfølgelig på at alle gjør. Veldig mange av de store studiestedene står høyt på manges ønskeliste, og de er jo da allerede godt i gang med å planlegge alt det praktiske for å bli en student, og øverst på lista over gjøremål så står jo ofte det å skaffe seg et sted å bo. Og vi vet at boligjakten den er beintøff, og den er selvfølgelig veldig vanskelig for de som ikke har foreldre, som rett og slett bare kan kjøpe en leilighet til den håpefulle unge student. Og i fjor så vi en tilnærmet krise, da nesten 16 000 studenter rundt om i landet sto uten bolig rett før skolestart. Nødløsningene ble den gangen at mange omgjorde både lesesaler og gymsaler til sovesaler, og mange måtte også bo på tilfeldige sofaer rundt omkring. Det kan jo rett og slett skremme en del studenter fra å komme i gang med studier, som jo i seg selv er en krevende øvelse, og mange vil kanskje også velge bort det studiestedet og den studieretningen som de både ønsker seg og evner aller, aller mest. Hvordan jobber statsråden for å forhindre at vi ser de samme kaotiske tilstandene i august, hvor tusenvis av studenter står uten bolig? President, det er svært gledelig at vi ser en oppgang i søkertallene til høyere utdanning. Det er mange unge som vil ta høyere utdanning. Det er faktisk mange eldre også som nå vil ta høyere utdanning. Det er veldig gledelig. Vi har hatt, ikke bare i fjor, men gjennom mange år, en situasjon som den representanten beskriver rundt studiestart. Og jeg har veldig stor forståing for at det blir opplevd som
som problematisk for studentene, som det tar tid å få seg en plass å bo for en del. Det er en uklar situasjon. En får kanskje svar veldig sent før semesterstart for når en skal komme i gang. Det som er den glade meldingen oppi det, det er at det har vist seg år etter år at det ordner seg relativt fort for alle de studentene som opplever de problemene rundt studiestart. Det går ganske få vekker før vi ser at alle har fått seg en plass å bo i samskipnadshybla eller på den private legemarknaden. Så det vil være min viktigste melding til studentene nå. Det er for det første, ha litt is i magen, det ordner seg. Så er den andre viktige meldingen til studentene. Det er at vi har, særlig på den private legemarknaden, sett en urovekkende utvikling, særlig i de største byene. Det er den viktigste løsningen vår på det, er å få fart på byggingen av studentbostad. Og det har vi nå gjort i vår tid. Vi har fått betydelig mye mer fart på den byggingen enn vi så under forrige regjering. Vi har gjort justeringer i ordningen som gjør, og vi har økt lånerammer i Husbanken, sånn at det blir nå bygd flere studentboliger enn på veldig lenge. Og det er det som på sikt skal få bukt med det problemet. Og det vil vi se ytterligere fart på. Og de aller, faktisk, jeg tror fritt etter minne, cirka en tredel av de nye studentbostadene som har fått tilsagn de siste to årene, har vært i Oslo, der problemet er størst. Og? President, jeg har forståelse for at dette er sammensatt, og jeg deler for så vidt optimismen, og at det ordner seg for de fleste på en eller annen måte. Samtidig så er det en utrolig krevende situasjon å stå i, og det er jo nettopp den utviklingen statsråden viser til som også bekymrer oss. Det er ikke slik at vi kan la markedet styre dette helt for seg selv, noe så grunnleggende som et sted å bo, og den løsningen å vise kun til markedet er ofte fungert særs dårlig. SV er jo opptatt av å øke antall studentboliger, hvor jeg også oppfatter at statsråden er, og samtidig så ser vi at aktører som har gryteklare prosjekter slik som Anker studentbolig faller mellom to stoler, og de mister nå støtte som gjør at de også ikke kan bistå på samme måte som studentsamskipnadene har gjort. Hvilke konkrete tiltak jobber statsråden med for at også andre aktører enn samskipnadene og markedet kan bistå? President, det er svært viktig for oss å holde på den veldig gode ordningen vi har med studentsamskipene som ideelle foretak som er motorene i studentboligbyggingen. Så har vi noen grensetilfeller med private aktører som er i grenseland i forhold til forskriftene. Vi har holdt på en tydelig prioritering av de helt ut ideelle aktørene som studentsamskipnadene er, og noen andre i samme kategori, i dem som får tilsagn om støtte til studentboligbygging. Men det er svært positivt at vi også har private aktører som bygger studentboliger. Det ser vi i økende grad på kommersielt grunnlag. Det kommer vi til å se mer av. Det de utfordrer og samskipnadene på byggekostnader, de utvider tilbudet, det er vi veldig positive til. Men vår hovedlinje i politikken, det er å satse på studentsamskipnadene og de ideelle verksendene. President, det er viktig at vi skal bygge studentboliger, det har vi allerede vært inne på, men vi vet jo også at det er mange studentboliger som står og forfaller. Og ifølge Samskipnadsrådet så gjelder det for deres vedkommende hele 7000 boliger, da hybler. Ved å ikke gi tilskudd til å oppgradere studentboliger, men kun bygge nye, så mister man jo muligheten til å faktisk ta i bruk de hyblene som står mer eller mindre klare. I år så sier studentsamskipnadene at de kan igangsette arbeid på 800 hybler, og neste år på 1000 hybler. I stedet så rives de, eller de selges ut til et marked, og det er selvfølgelig en dårlig idé. Det er jo ikke bare i samferdselspolitikken, det er viktig å ta vare på det vi allerede har. Hva vil statsråden gjøre med tilstanden på dagens eldre studentboliger, sånn at vi kan beholde flere av dem i markedet? President, vår prioritering er å få flere studentboliger. Det betyr at vi prioriterer nye studentboliger. Vi ønsker ikke å bruke den ramma vi har i dag til studentboliger til å prioritere oppgradering. Vi ser det som en av plikten for aktører på bostadmarknaden, det inkluderer også samskipnadene, og sørg for en drift som også innebærer en løpende oppgradering av det en har. Men vi har gjort noen viktige unntak. Vi har gitt tilskudd til
For eksempel Sogn studentby, som blir oppgradert, som har et verne, som er i en verneklasse, der det ikke er fritt framfor samskipnaden til å gjøre hva den vil. Så vi har noen viktige unntak, men hovedregelen, vi ønsker å bruke de pengene vi har på nye studentboliger framfor å pusse opp gamle studentboliger. President, vi går litt bort fra boliger. Jeg ønsker statsråden lykke til med en krevende oppgave på det. Men det er også viktig at vi sikrer studentene våre en kjøpekraft i det markedet som de tross alt opererer i. Og vi har jo, SV har rykket sammen med regjeringen og øker studiestøtten med først 7% og så med 10%, og det er historisk og det er bra, og det er vi for så vidt fornøyd med. Faktum er jo dessverre det at inflasjonen har spist opp veldig mye av den økte studiestøtten som vi i fellesskapet har klart å få til. Og kjøpekraften for studentene, den reduserer så år for år, og dessverre også generasjon for generasjon. SV er jo opptatt av at vi ønsker å knytte studiestøtten til grunnbeløpet i folketrygden. Er det et virkemiddel som statsråden er villig til å vurdere? President, vi har hatt et svært gledelig samarbeid med SV fra Senterpartiet og Arbeiderpartiets side, og det er en betydelig realauke i studiestøtta. Det må vi, den er på ingen måte spist opp av inflasjon nå. I 2024 så vil det være 6% realvekst etter at vi har tatt omsyn til prisauken. Det skal vi sammen være utrolig glad for at vi har fått det. Når det gjelder å knytte studiestøtta til G, så har valet vårt vært å holde den knyttet til KPI, altså til konsumprisindeksen. Det er utgifter. Dette er det mest realistiske som gjelder studentene sine utgifter. Nå er jo G samtidig en kombinasjon av KPI og knyttet til lønnsutvikling. Det studenter skal få kompensert for, det er prisauken og velsede. Vi går til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Hege Banyot. Nyholt, vær så god. President, jeg må få lov å nevne at dette er en gledens dag når Norge har anerkjent Palestina. Men mitt spørsmål går til statsråd Mehl. Vi står i en pågående voldskrise i dette landet, der kvinner er offre for menns vold og brutalitet. Og i verste fall blir de drapsoffre. Gjerningsmennene er tidligere eller nåværende partnere. Volden og drapene er varslet. Vi vet at det store flertallet av både offre og gjerningsmenn har vært i kontakt med hjelpeapparatet i forkant av drapet, og i mange tilfeller er det registrert flere voldshendelser i forkant. Særlig tydelig ble dette etter de mange drapssakene i vinter, der både alvoret og antall sjokkerte mange. Men det skjer fint lite for å forhindre denne volden og disse drapene på kvinner. Hvilke strakstiltak jobber departementet og statsråden med for å bekjempe vold mot og drap på kvinner? Statsråd Emilie Mehl. President, først vil jeg si at den drapsbølgen som vi har sett, og hvor mange av de drapene er på kvinner og utført av partner eller et familiemedlem, har vært veldig vond å være vitne til. Og mine tanker går til de som er nær der og som står midt i det i sitt liv og sin hverdag. Når det gjelder partnerdrap, vold i nære relasjoner, æresvold, så er det et høyt prioritert område for regjeringen, og det har vært det siden vi tiltrådte. Vi så jo en økning i drapet fra januar i år. Vi hadde da cirka to uker før, rett før jul, lagt fram en omfattende opptrappingsplan mot vold og overgrep mot barn og vold i nære relasjoner. Der lå det mange tiltak hvor noen av de allerede er gjennomført og andre er på vei. For eksempel så var det viktig for oss å speede opp prosessen med å få brukt omvendt voldsalarm mer i tilfeller hvor det kan være frykt for brudd på besøksforbud eller hvor det allerede har skjedd. Vi fikk endret loven i fjor, sånn at det er mulig å bruke omvendt voldsalarm, altså sette på et fotlenke på noen som er truende mot en kvinne som det da blir lagt besøksforbud mot, og at det kan skje allerede ved en beslutning fra politi- og påtalemyndigheten, og at man ikke må vente på en helt stor rettssak for å få det til, så det kan gå mye raskere. Den endringen trådte i kraft 8. april i år, etter at vi hadde fått fart på det, og der ser vi allerede resultater. Det har... Jeg skal ikke referere nøyaktig tall nå, i frykt for å si feil, men det har allerede vært en stor økning i hvordan det brukes ute i politidistriktene.
I budsjettet for 2024 så ligger det 100 millioner kroner til å finansiere opptrappingsplanen, blant annet også for å få riskmodellen, en spesiell enhet i politiet som jobber sammen med helsepsykologer og så videre for å hjelpe folk ut av vold i nære relasjoner, implementert i alle politidistrikt, hvor vi starter med 3 nå i 2024 og skal fortsette utrullingen i de neste årene. Så det er bare noen eksempler på tiltak som er viktig at vi kommer raskt videre med. Ja. President, jeg takker for svaret, og jeg hører at statsråden nevner noen tiltak som Rødt også støtter. Jeg har likevel behov for å påpeke at når gjengkriminaliteten har seilt opp som en stor utfordring flere steder i landet de siste årene, så har regjeringen vist evne til å kaste litt om på seg og gjøre prioriteringer for å få bukt med det. 1,6 milliarder kroner for politiet i årets revidert nasjonalbudsjett for å skape trygghet i Norge og innsats mot organisert kriminalitet, kriminelle gjenger og kriminelle nettverk. Regjeringen viser en alvorsforståelse når det gjelder gjengkriminalitet. Allikevel så må jeg få lov å si at denne alvorsforståelsen savner jeg litt når det gjelder menns vold mot kvinner. Jeg vil derfor spørre statsråden om det er satt av ekstra midler, og det svarte statsråden litt på, om du kan utdype om det er satt av ekstra midler til politiet, slik at de kan prioritere etterforskning av partnervold, drapsaker, bedre beskyttelse av voldsoffere og forebygging av fremtidige partnerdrap. Statsråd. President, som jeg sa, så ligger det i budsjettet for i år 100 millioner kroner spesifikt til å følge opp opptrappingsplanen mot vold og overgrep og vold i nære relasjoner. Samtidig er de 1,6 milliardene til politiet ekstremt viktig, også for å etterforske, forebygge og bekjempe vold mot kvinner og partnerdrap. For det er jo også en del av politiets daglige arbeid, politiets ansvarsområde. Og noe av det politiet bruker mye tid på, det er de sakene som er blant de høyest prioriterte. Så når vi styrker grunnfinansieringen i politiet, gjør at politiet kan få mer tid og mer folk på jobb, så er det også veldig viktig og godt nytt for de sakene som handler om nettopp vold mot kvinner. Ja. President, det er klart at politiet må ha nok ressurser, både økonomisk og menneskelig, til å gjøre sin del av arbeidet med å forebygge og bekjempe vold i nære relasjoner og partnerdrap. Likeledes må det forebyggende apparatet i kommunene være tilstrekkelig finansiert, og da særlig krisesenterne. De 44 krisesenterne i landet har en presseøkonomi og kapasitet, og mange senter står i fare for nedleggelse, og tilbudet avhenger i stor grad av hvor folk bor. I Indre Finnmark finnes det ikke et tilbud for kvinner, barn og menn i Sápmi. Det er krise med stor K, og det står om liv. Likevel kunne jeg ikke se at krisesenterne er nevnt et sted i det reviderte nasjonalbudsjettet regjeringen presenterte for en uke siden. Ei heller i kommuneproposisjonen. Mener statsråden som en del av regjeringen at de fører en forsvarlig politikk for å bekjempe og forebygge partnerdrap når krisesenterne i Norge knapt kan holde det gående? President, jeg mener at vi fører en veldig god politikk for å bekjempe og forebygge partnervold i Norge, og krisesenterne er en viktig del av det. Vi har lagt fram en lang rekke tiltak, og ikke minst en tung satsning på politiet sitt brede arbeid, hvor vold, både vold generelt og vold i nære relasjoner og vold mot kvinner, er en viktig og høyt prioritert del av det. Også er det sånn at vi aldri kan se oss ferdig med denne problemstillingen. For dette er et veldig stort problem i hver krik og krok av Norge, nær sagt. Det bor kvinner over hele landet, og utfordringen med vold i nære relasjoner må vi også da ha med oss overalt og i alt arbeidet vi gjør. Og det er et stort arbeid å ta fatt på, så stedet vi kan forbedre oss enda mer, må vi alltid være åpne for. Ja. President, jeg håper at både jeg og statsråden kan leve et samfunn hvor vi ikke trenger krisesenter, men så lenge vi gjør det, så må vi sørge for at vi både har ordentlige låsesystemer på dørene sine og rom til de som trenger beskyttelse. Jeg vil likevel flytte fokuset litt over til mannsutvalget, som tidlig i vår la fram sin rapport om menns likestillingsutfordringer, og kom med en rekke tiltak for å styrke likestillingen for menn. Som representant for regjeringen vil jeg spørre statsråden om regjeringen akter å bruke erfaringene fra mannsutvalgets arbeid og rapporten til å bekjempe og forebygge menns vold mot kvinner. Statsråd. President, det er kultur- og likestillingsministeren som vil følge opp mannsutvalget. Det er hun som har mottatt den rapporten. Samtidig så er jo enhver rapport relevant også for andre områder hvor det kan ha betydning. Så i den grad det er nyttig for eksempel kampen mot vold, så vil vi selvfølgelig også ta med oss eventuelle innspill fra mannsutvalget.
går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Ine Eriksen Søreide. Søreide, vær så god. President, jeg vil først benytte anledningen til å gratulere utviklingsministeren med 50-årsdagen, men den jeg skal spørre er justisministeren. Både i år og i fjor har PST påpekt i sin nasjonale trusselvurdering risikoen for at sivile russiske fiskefartøy med tilgang til norske havner kan brukes til å smugle varer og komponenter som er underlagt eksportkontroll eller sanksjoner, og for at de driver spionasje og sabotasje. Den eneste grunnen til at russiske fartøy har tilgang til tre norske havner er at regjeringen valgte å innføre et særnorsk unntak fra havneforbudet for disse fartøyene. Høyre har vært helt tydelige på at en forutsetning for å støtte disse unntakene er at det føres reell og faktisk kontroll med alle russiske fartøy. I tillegg har vi forutsatt at regjeringen gjør løpende vurderinger av om unntakene kan videreføres. I oktober 2022 strammet regjeringen inn unntaket nettopp med begrunnelse at det er en reell fare for omgåelse av sanksjoner og eksportkontrollregelverket. Og det er jo godt kjent at sivile russiske fartøy brukes både til sabotasje og spionasje, og at de er underlagt statlig russisk kontroll. President, da jeg i januar og mars i fjor spurte regjeringen om kontrollen med russiske fiskefartøy som forlater norske havner, var svaret at det i perioden oktober 22 til januar 23 ikke ble ført fysisk kontroll med samtlige russiske fartøy, og at det selv med fysisk kontroll ikke var mulig å garantere at varer underlagt eksportkontroll eller sanksjoner ikke blir ført ut av landet. På TV 2 13. mai uttrykker både politimesteren i Øst-Finnmark og sjefen for PST i Finnmark at de ikke har hjemmel til å sjekke russiske fiskefartøy i norske havner. Og president, da ble mitt spørsmål til justisministeren. Hva konkret består kontrollen av russiske fiskefartøy av i dag hvis politiet ikke har hjemmel til å utføre noe annet enn personkontroll og grensekontroll? Altså Emilie Mell. President, det er riktig at vi har dette unntaket i Tromsø, Båtsfjord og Kirkenes for anløp fra russiske fartøy. Og det er også riktig som representanten sier at det er et unntak vi har innført, men også sagt at vi kan komme til å fjerne hvis vi ser at det blir misbrukt. Nå er det sånn at det er tolletaten som har ansvar for kontrollen av de skipene som anløper til de havnene. Så nær som alle blir kontrollert av tolletaten, så er det PST og politiet som har ansvar for å følge med på mulig spionasje eller annen mistenkelig aktivitet, og etter det jeg er kjent med, så har de også et godt samarbeid med tolletaten. Ja, president, det var ikke det jeg spurte om. Jeg spurte om hva den reelle kontrollen i dag består i. Hvis det er sånn at PST og politiet, og da også tolletaten, ikke har hjemmel til å gjøre noe annet enn personkontroll og grensekontroll, hva får de sjekke ombord i fartøyene? President, når det gjelder tolletaten, så er det et ansvar som hører under finansministeren, så detaljene i hvordan den kontrollen utføres må jeg komme tilbake til. President, dette er ganske oppsiktsvekkende. Det var altså justisministeren som sto på en pressekonferanse i oktober 2022 og fortalte om innstramming i unntaket fra havneforbudet, nettopp med bakgrunn i risikoen for spionasje, sabotasje, unndragelser og omgåelse av eksportkontrollregelverket. Og hvis det er sånn at justisministeren ikke vet hva som sjekkes ombord på disse fartøyene, så er det jo mildt sagt oppsiktsvekkende. Har justisministeren kontroll? Ja, det har jeg, og det er nettopp de formålene som nevnes her som er grunnen til at vi har så omfattende kontroll, som var hele grunnen til at vi har sagt, og som også vi har sagt at vi kan stramme inn, men at vi har en åpning for at det kan være anløp til disse havnene. Det er jo nettopp for å blant annet forebygge omgåelse av eksportkontrollregelverket, eller at Norge brukes som transittland for transport av ulovlige varer til Russland, så er det sånn at vi lever et åpent samfunn hvor vi ikke kan helgardere oss mot alt. Det gjelder jo all type spionasje, etterretning eller mulig fremmedaktivitet fra russisk side, som har vært en stor utfordring, og som har vært det over mange år, også da Høyre satt i regjering, uten at man klarte å ha et helt vanntett samfunn den gangen. Men når det gjelder denne problemstillingen, som er omgåelse av sanksjonsregelverket, omgåelse av eksportkontrollregelverket, så er det noe regjeringen føler svært nøye med på, og som etatene våre er ute i felt å jobbe med hver dag. Og så oppfatter jeg spørsmålet som en detaljert beskrivelse av hvordan det operasjonelle arbeidet utføres, og det må jeg komme tilbake til. Søreide. President, jeg bare kom med en detaljert beskrivelse av det operasjonelle arbeidet. Jeg spurte om regjeringen har kontroll.
For hvis det er sånn at man følger veldig nøye med på en eventuell omgåelse av eksportkontrollregelverket, spionasjerisiko, sabotasjerisiko, men uten å kunne svare på hvordan en enkel kontroll av fartøyene foregår, så mener jeg det er oppsiktsvekkende. Men da, president, vil jeg stille spørsmålet på en annen måte. Hva skal til for at regjeringen nå revurderer dette særnorske unntaket fra havneforbudet? President, og jeg svarte ja, vi har så god kontroll som vi mener det er rimelig å ha, og vi har en kontroll av nær sagt alle fartøy som anløper de tre åpne havnene. Og så har jo representanten selv vært regjeringsrepresentant og utenriksminister og vet antageligvis godt at det er en stor utfordring med fremmed etterretning i Norge, både fra Russland, særlig nå med tanke på krigen i Ukraina, men også andre stater, og at vi har omfattende arbeid og tiltak for å forebygge at de lykkes med å bruke lovlig aktivitet til ulovlige formål. Ja, det er så pleit. Første tilleggsspørsmål stilles av representanten Bård Ludvig Tore. Tore, vær så god. President, den nye sjøkabelen utenfor Bø i Vesterålen meldes å være uten forbindelse. Det kan ha naturlige forklaringer, men hendelsen faller inn i et bilde av at norsk kritisk digital infrastruktur er svært utsatt. Den forrige kabelen utenfor Bø ble kuttet i to. Da jeg høsten 2021 stilte spørsmål til statsråden om hvordan man vurderer situasjonen, valgte hun å la kommunal- og digitaliseringsministeren gi et intetsigende svar. NRK har i en sak vist at både den forrige kabelen i Bø og fiberkabelen til Svalbard ifølge AIS-data ble kuttet etter at en russisk tråler hadde kjørt sikksakk over kabelen gjentatte ganger. Er regjeringen for naiv i møte med et nytt trusselbilde? Har man kontroll og har man nødvendige virkemidler for å hindre sabotasje på norsk kritisk infrastruktur? Statsråd. President. Senterpartiet og Arbeiderpartiet tar beredskap, sikkerhet og trusselen fra fremmed etterretning på aller største alvor, og det har det vært all grunn til å intensivere etter at krigen i Ukraina brøt ut. Og hvis ikke den forrige regjeringen hadde vært så naiv, så hadde vi kanskje vært litt lenger fremme i å ha hjemler på plass, ha mulighet til å forebygge disse tingene, enn det vi var da vi tok over høsten 2021. Vi har gjort et omfattende arbeid for å blant annet kartlegge grunnleggende nasjonale funksjoner, innføre nye hjemler for PST i måten de jobber på. Og vi følger selvfølgelig nøye med på aktivitet langs kysten og på land, som kan utgjøre en trussel mot nasjonal sikkerhet eller være et uttrykk for spionasje. Når det gjelder de konkrete sjøkablene, så er det blant annet, eller dersom det blir brudd, og man mistenker at det er noe kriminelt, så er det en politisak, og derfor så kan ikke jeg kommentere etterforskningen, som har vært blant, i hvert fall et av de eksemplene som trekkes fram i spørsmålet. Gå videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Himanshu Gulati. Takk, president, og mitt spørsmål går til statsråden for høyere utdanning. I fjor kom det frem at flere studenter er blitt utestengt fra universiteter og høyskoler som følge av mistanke om fusk, mens de senere har blitt frikjent i klagerunden. Så sent som i dag så meldte NRK om tre flere slike saker fra Vestlandet. Jeg mener det er vanskelig å kalle dette noe annet enn en rettssikkerhetsskandale for studenter, og FRP foreslo allerede i fjor at den nye loven om høyere utdanning burde vært trukket tilbake for en ny gjennomgang rundt fuskeregelverket, noe vi dessverre ikke fikk støtte for. Men etter at to statsråder måtte gå av i vinter som følge av fokuset på fusk og plagiat, så fikk vi i februar med oss et enstemmig storting på et vedtak om at studenter kan få utsatt iverksettelse av vedtak om utestengning frem til eventuelt klage er behandlet. Altså samme rettssikkerhetsprinsipp som jeg opplever at gjelder i store deler av samfunnet ellers. Det var derfor med stor skuffelse, president, vi så at i RNB at regjeringen avviser dette enstemmige anmodningsvedtaket som også regjeringspartiene selv var med på. Og jeg ønsker derfor å stille statsråden spørsmål om hvorfor han mener det ikke er riktig å vente med iverksettelse av fuskevedtak før klage er behandlet, spesielt når vi ser at flere studenter blir frikjent i klagerunden, og at de i dag må ta sin straff med den konsekvens det har, mens de i realiteten kanskje er uskyldige, bare man venter til klagerunden og ser. Statsråd Munthe.
President, jeg må først si at jeg er svært glad for at den nye universitets- og høgskoleloven ble vedtatt og nå trer i kraft, og at ikke Stortinget slutta seg til Fremskrittspartiet sitt framlegg om å utsette hele. Med en ny UH-lov så har vi fått et styrka og vil få et mer samordnet regelverk og om fusk og en styrka lov på veldig mange andre felt. Det er veldig gledelig. Når det gjelder fuskproblematikken så må vi først bare konstatere at fusk er et stort problem i høyere utdanning. Derfor har vi et klart regelverk som har reaksjoner mot fusk. Vi ser også at studenter som blir da, det blir reist fusksaker mot, i nesten alle tilfeller ikke får medhold. Så har vi noen studenter som får medhold. Studenter skal ha en rettssikkerhet. De har rett på advokatbistand gratis i tre instanser hvis de klager. Og vi har et system som i all hovedsak fungerer bra, men vi trenger bedre samordning av fuskregelverket. Det har vi mellom institusjonene, og det er i full gang. Det har vi tatt et initiativ til. Det spørsmålet representanten stiller om utsatt reaksjon, tror vi ikke er noe fordel for studentene. For hvis en, i og med at de aller fleste ikke får medhold, så vil det bare føre til at en i senere, en vil få den reaksjonen på et senere tidspunkt, kanskje når det skaper et større problem. Hvis en for eksempel blir felt for fusk på et emne på bachelor, og så får en plutselig da iverksatt utestenginga når en er godt i gang med masterløpet sitt. Det vil være veldig uheldig for studentene. Da følger vi heller prinsippene i forvaltningsloven om at reaksjonen blir iverksatt når den også blir ilagt. Gulati? Takk, president. Og jeg er enig med statsråd om at fusk er alvorlig, og det skal også få en konsekvens. Men det som er like alvorlig, president, det er når vi straffer uskyldige mennesker som ikke har gjort noe galt. VG skrev om Katie, som kom til Norge fra Thailand som 16-åring, fulgte den norske drømmen, sto på, kom inn på medisinstudiet, ble anklaget for juks og utestengt med den konsekvensen det fikk for henne. Hun følte livet ble satt på vent. Det handlet også om renommé, rykte, og hun ble utestengt, men da klagen var ferdigbehandlet, ble hun frikjent, for det viste seg at det var ikke hun som hadde kopiert noen andre sine notater, men det var andre som hadde kopiert henne, og derfor slo det ut på tekstlikhet. Jeg vil mene at slike saker er rettssikkerhetsmessige skandaler, og når statsråden og regjeringen ikke vil gå inn på å utsette iverksettelse av vedtak inntil klage er ferdigbehandlet, lurer jeg på om statsråden kan garantere at vi ikke ser flere slike saker hvor uskyldige personer må sone en straff for noe de ikke har gjort. Statsråd. President, det som er en stor fordel med den nye universitets- og høgskoleloven som Fremskrittspartiet ikke ville ha vedtatt nå, det er at den har fått innført mer nyanserte reaksjoner mot fusk. Kan få strenge reaksjoner mot de mest alvorlige tilfellene, mens vi legger opp til mildere reaksjoner mot de minst alvorlige tilfellene. Dette er står helt klart i proposisjonen som nå har passert Stortinget. Det betyr også at institusjonene i større grad nå må vurdere om utestenging er en rett reaksjon. Så det er en kontinuerlig utvikling av feltet og av metoder for fusk. Det er det aller viktigste bak her. Men vi vil se, tror jeg, en mer nyansert tilnærming fra institusjonene som vil hindre en del av de uheldige utslagene vi har sett. Gulati? President, og det er bra, og FRP har støttet at vi får ulike typer reaksjoner på ulike alvorlighetsgrad av fusk, og også det vi ser er misforståelser. Men det mest grunnleggende i et rettssamfunn må jo likevel være at uskyldige mennesker ikke straffes for noe de ikke har gjort, og det føler jeg at regjeringen og statsråden ikke tar på alvor. Jeg føler at studentenes rettssikkerhet rett og slett kastes under bussen, og jeg vil også sitere Norsk studentorganisasjon sin leder, som etter RMB-fremleggelsen sa at ingen blir satt i fengsel før anken er behandlet. Studenter bør heller ikke utestenges før klagen vår er behandlet. Sitat slutt. President, jeg vil derfor spørre statsråden om han vil ta en ny vurdering av saken og vurdere å følge opp et enstemmig stortingsanmodningsvedtak om at iverksettelse av fuskevedtak ikke starter før klagen er behandlet for studenter. Sånn.
President, vi følger det som er helt vanlig i forvaltningsretten, nemlig at vedtakreaksjonen blir ilagt når vedtaket blir fattet. Men det er opp til institusjonene å vurdere om det vedtaket skal sette, den reaksjonen skal settes i verk med det samme eller utsettes. Så det vil jo være en del av en samlet vurdering av alvorlighetsgrad med mer i saken. Vi har gitt vårt svar til Stortinget i revidert nasjonalbudsjett. Det blir behandlet der. Så det er vårt svar nå. Så får vi nå se hva Stortinget kommer fram til når det blir behandlet. Men vi står på at det her er det som er det mest både rimelige og mest forutsigbare for studentene, at en slipper å få en reaksjon lenge etter at en er dømt for fusk. Går videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Karianne Rønnes. Rønnes, vær så god. President, vi står ved et veiskille. Det blir færre unge og flere eldre, og det vil utfordre helsetjenestene våre. Støre-regjeringens svar på utfordringene er å kompromisse på kvalitet og kompetanse i sykepleieutdanningen. Regjeringen har foreslått å fjerne kravet om karakteren 3 i norsk og matematikk for å komme inn på sykepleiestudiet, til tross for at det er helt grunnleggende for å fungere godt i sykepleieryrket. Da Høyre innførte karakterkravene, var det fordi vi ønsket å heve kvaliteten på utdanningene og bedre gjennomføringsevnen til studentene. Det er en klar sammenheng mellom inntakskompetanse og sluttkompetanse. Vi har en sykepleieutdanning det er grunn til å være stolt av, og våre sykepleiere har høy kompetanse i grunnleggende sykepleie. Det er viktig når de står i krevende situasjoner og skal ta avgjørelser som kan bety forskjellen på liv og død. Noen utdanningsinstitusjoner fyller studieplassene med kvalifiserte søkere. Andre mangler studenter som oppfyller nivåkravene i norsk og matematikk. Regjeringen åpner nå døra for studenter som ikke har nødvendige forkunnskaper, og det på tross av at Sykepleierforbundet har advart sterkt imot og kalt det en totalt feilslått politikk. Støre-regjeringen legger opp til at norsk helsevesen vil få et A- og B-lag av sykepleiere, og at vi som pasienter ikke lenger kan være trygge på at vi møter en sykepleier som beregner livsnødvendige medisiner korrekt. Det er svært alvorlig. Å investere i godt utdannede sykepleiere er noe av det lureste vi kan gjøre i møte med de behovene vi står overfor. Så president, hvorfor er statsråden villig til å kompromisse på kvalitet og kompetanse i sykepleierutdanningen? President, regjeringen er på ingen måte villig til å kompromisse på kvalitet i sykepleierutdanningen. Den største problemet for pasientsikkerheten rundt de spørsmålene vi diskuterer her, det er mangel på sykepleiere. Det er at vi ikke får tak i sykepleiere i det hele tatt, der de trengs i tjenester, i spesialisthelsetjenester og primærhelsetjenester. Det er derfor oppsiktsvekkende at Høyre sitt eneste svar på den situasjonen vi har sett med økende rekrutteringsproblem er å holde fast på sin gamle politikk. Det er for så vidt karakteristisk for ganske mye av Høyre sin politikk på høyere utdanning, at den tviholder på gamle løsninger selv om verden endrer seg. Representanten peker helt rett på at vi har en situasjon med flere eldre. Vi har en økende kompetansemangel. Vi må ha flere inn i sykepleieutdanningen. Nå har vi en gledelig øke på 10% i søkingen til sykepleieutdanningene i år, men vi har fortsatt en nedgang til sykepleieutdanningene, blant annet flere plasser i Nord-Norge. De utdanningsinstitusjonene er helt klar og tydelige på at det viktige er ikke hva studentene kan når de begynner i utdanningene, det er hva de kan når de er ferdige på utdanningen etter 3 år. Og de er også helt klare på at de skal ha et opplegg som utstyrer de kandidatene med den kompetansen som trengs. Og det er, president, ingen veldig klar og tydelig sammenheng mellom inntakskvalitet og kompetansen når en går ut. Det vi har gjort med å ha de karakterkravene som Høyre har innført på sykepleieutdanningene, er at vi har holdt mange motiverte, gode søkere utenfor utdanningene.
For eksempel helsefagarbeidere med veldig lang erfaring som har da ikke får mulighet til å bli tatt opp på realkompetanse. Så vi har sørget nå for å få flere motiverte, dyktige unge folk inn i sykepleieutdanningen. Jens. President, men det å rekruttere handler jo også om attraktivitet, og sykepleierforbundet mener jo at det å fjerne karakterkravene til sykepleierutdanningen kan redusere statusen til sykepleierstudiet, øke frafallet, bidra til lavere kvalitet og svakere rekruttering til spesialistutdanningene. Det er jo ikke det vi ønsker å oppnå. De sier også at det kan gå utover pasientsikkerheten, og sitat, regnefeil og kommunikasjonssvikt kan medføres pasientskade og død. Og det er jo relativt sterke ord, president. Og til tross for dette så senker altså regjeringen ambisjonene. I en sykepleiers hverdag så beregner man medisindoser i milligram og mikrogram. Og en liten regnefeil kan bety forskjellen mellom liv og død. Og det burde statsråden tatt på større alvor. Så er det da slik å forstå at statsråden er uenig med sykepleierforbundet i at det vil gå utover pasientsikkerheten? Altså. President, jeg vil da gjenta at mangel på sykepleiere er et større pasientsikkerhetsproblem enn at vi justerer inntakskravet til utdanningene. Det å ha sykepleiere som må ta vakt etter vakt, og da i den situasjonen skal begynne å rekne på medikament og gjøre andre ting som er helt kritisk for utøvinga, det er jo langt mer uheldig enn det å faktisk ha inn studenter som er motivert og som går gjennom utdanninga og som går ut derifra med bestått utdanning. Og det er fortsatt sånn at ingen kommer ut av en sykepleieutdanning uten å vite forskjellen på milliliter og desiliter. En må bestå medikamentprøveeksamen. Vi holder på nasjonal deleksamen, og vi har en kontroll der. Og det her er et problem som, og når det gjelder statusen til utdanninga, så vil den, er det ingen tenkt til at den har auka etter at Høyre sitt karakterkrav ble innført, tvert om. Jens. President, det er ikke sånn at alle institusjoner i dag har krav om 100% feilfri medikamentberegningsprøve, og det skulle jo bare mangle, for universiteter og høyskoler skal uteksaminere studenter fra sykepleieutdanninger som kan håndtere og beregne legemidler, men det her dreier seg ikke om milliliter og desiliter, det er mikrogram og dette her er jo forsket på, for i doktorgraden til UiO-forsker Mulac så vises det til at utilstrekkelig tallforståelse kan få konsekvenser. Og av 100 regnefeil førte 78 av dem til skade på pasienten, skrev sykepleien i 2022. Og hvis man rekrutterer sykepleiere som har svakere matematiske kunnskaper, kan det gå på bekostning av pasientsikkerheten, sier hun. 78 av 100 regnefeil førte til skade på pasienten. Og det kan jo handle om liv og død, så synes ikke statsråden at det er alvorlige tall, og frykter ikke statsråden konsekvensen av egen politikk? Statsråden. President, feilmedisinering er et problem i helsetjenesten. Det er for så vidt utenfor mitt område, men den avhandlingen som representanten viser til, viser jo at det er lang, lang rekke forhold i tjenesten som må bedres på for å få bukt med det. Og det er vår klare holdning at utdanningsinstitusjonene er godt i stand til å utstyre de studentene de får inn med den nødvendige kompetansen. Det har vi full tillit til. Det vi ser fra Høyres side er tvert om en mistillit til at institusjonene greier å drive en undervisning som utstyrer kandidatene med den nødvendige kompetansen. Jens. Takk, president. Men når statsråden sier at det er en lang rekke forhold i tjenestene som fører til feilbehandling, jeg oppfattet det i alle fall sånn, vil det ikke være en god ting å starte med å øke ambisjonene til de som skal inn i vår viktigste helseutdanning? Det er stor mangel på sykepleiere. Vi trenger å gjøre yrket mer attraktivt. Vi trenger å stille strenge krav og vise at dette her er et yrke for fremtiden. De trenger karriereveier, de trenger en turnus de kan stå i over tid,
Og det aller første vi burde gjøre er jo egentlig å fortelle at de som skal velge sykepleierutdanning, det er et yrke med høy status, vi stiller krav, og det trenger høy kompetanse for å stå i den viktige posten. Så hva er egentlig regjeringens ambisjon for sykepleierutdanningen? Statsråd. President, det er ingen tegn til at statusen til sykepleierutdanningen og sykepleieryrket har øket etter at Høyre sitt karakterkrav ble innført i 2019, tvertom. Og så er det også ganske klart at det har jo med, først og fremst med forhold rundt pandemien å gjøre. Regjeringen og ikke minst helseministeren arbeider hver dag for å gjøre sykepleieryrket mer attraktivt, og er helt enig med representanten i at det er forhold i yrket, i arbeidslivet, som er nøkkelen for å gjøre yrket mer attraktivt. Vår ambisjon for sykepleieutdanningene, det er å rekruttere motiverte, dyktige, både unge og litt eldre søkere, til å bli dyktige sykepleiere, og vi har veldig gode sykepleieutdanninger i det landet her, som er fullt i stand til å utstyre dem med den kompetansen som gjør at de her motiverte folkene skal bli utmerket sykepleiere og være med på å heve statusen til sykepleieryrket. Den muntlige spørretimen er omme og går til sak 2, ordinær spørretime, og det blir noen endringer oppsatt til spørsmålslisten, og presidenten viser en sammenheng til den elektroniske spørsmålslisten i salappen. Vi må nok være litt fleksible i dag, for enten så er statsråden ikke i salen, eller så er ikke representanten i salen. Så når jeg ser litt utover, så betyr det at vi må starte med spørsmål 9 fra representanten Helge André Njåstad til justis- og beredskapsminister. Så får vi se. Njåstad, vær så god. Takk, president, for at du praktiserer de første skal bli de siste, og motsatt. Mitt spørsmål er, nye bygg er en kime til frustrasjon i politisektoren. I Bergen har en jobbet lenge med nytt politihus i over 20 år. Tross i at flere politikere fra ulike regjeringspartier har smilt på bildet, er ting fremdeles usikkert. I Vest-Lofoten slår grenser på 100 millioner kroner i investeringsramme inn, som har vært uendret siden 2012. De har ikke hørt noe fra departementet på 8 måneder, blir sagt. Hvorfor gjør statsråden det så vanskelig å realisere nye bygg til politiet? President, jeg har forståelse for at flere kan oppleve at det tar lang tid å få avklaring i denne type saker, og samtidig så er det viktig at vi disponerer politibudsjettene sånn at vi får mest mulig politikraft ut av pengene, og det gjelder da også når vi skal finne nye løsninger for bygg eller for lokaler. Alle etater, inkludert politiet, er forpliktet til å følge instruks for håndtering av bygg- og leiesaker i statlig sivil sektor. Og de fleste av de husleiesakene som kommer til Justisdepartementet, de innebærer da en stor økning i husleieutgifter, eventuelt en vesentlig økning i forhold til det som opprinnelig var gitt tilsagn om, eller som lå fra før. Og økte husleiekostnader, det er jo noe som må håndteres innenfor den gjeldende budsjettrammen politiet har, som igjen betyr at hvis vi sier ja til det, så kan vi risikere å svekke tjenesteproduksjonen på andre områder. Dokumentasjonen som departementet får i de sakene må derfor være gode fra politiets side og gi oss et godt nok beslutningsgrunnlag for den beslutningen som skal fattes. Og så må og bør prinsipielle spørsmål være avklart tidlig i prosessen. Det krever at man har vurdert grundig hvilke andre alternativer enn det som vi får innspill på kan være aktuelle. Og det skal også vurderes hvilken løsning som er mest økonomisk gunstig for staten på lang sikt. For eksempel om det er å eie et bygg, eller å leie et bygg av noen i det private markedet. Normalt så er det sånn at staten skal eie bygg hvor oppføringskostnaden er større enn markedsverdien til bygget i et privat marked. I noen av de sakene som departementet har til behandling nå, så ser vi nettopp det jeg har vært inne på, nemlig at prisnivået har økt vesentlig i forhold til det som har vært lagt til grunn tidligere i prosessen. For eksempel når det gjelder det nye politihuset i Bergen, så har politidirektoratet for ikke første gang bedt om å få øke den årlige kostnadsramma vesentlig, sånn at det blir langt utover det som ble lagt til grunn når vi ga aksept for å leie lokaler i markedet. Og når vi da får en slik henvendelse om å øke kostnadene betraktelig,
så er vi også nødt til å gjøre en grundig vurdering fra departementets side. Så mitt utgangspunkt er at vi skal realisere nye politihus så raskt som mulig og innenfor en akseptabel ramme av kostnader. Og så må det baseres på hvilken løsning som er mest gunstig for staten på lang sikt. Også. President, jeg takker justisministeren for at hun brukte en del av svaret på situasjonen i Bergen. Der er det jo sånn at det har vært tverrpolitisk fra flere ulike regjeringer. Det har vært folk fra den forrige blå regjeringen og tatt bildet og sagt at nå kommer det nytt politihus. Og det har vært kollega av justisministeren og smilt og sagt at nå kommer det nytt politihus. Man er helt på oppløpssiden. Man har lagt en strategi tverrpolitisk. Man har gått på anbud. Og det eneste det som gjenstår er at justisdepartementet sier at det er greit for politiet å forhandle med de som har levert inn anbud. Sånn at man kan flytte inn i nytt politihus når leieavtalen går ut i 2018. Man venter egentlig kun på et svar fra justisministeren og justisdepartementet for å komme videre. Så mitt spørsmål er ja- og nei-sorten. Vil justisdepartementet si ja til at den pågående anbudsprosessen med forhandlinger kan fullføres? Eller må man begynne helt på nytt igjen og stille hele politihuset i Bergen i usikkerhet? President, politihuset i Bergen er noe vi alle ønsker å få på plass så raskt som mulig. Det er viktig for Senterpartiet og Arbeiderpartiet, og det vet jeg er viktig for andre også. Det er en viktig sak lokalt. Og som representanten er inne på, så har dette vært en prosess i mange år, kanskje mange ti år, kan vi si, for å få gjort noe med dette. Så jeg synes det var en stor dag når Senterpartiet og Arbeiderpartiet kunne gi klarsignal til nytt politihus i Bergen, og jeg mener det var i årsskiftet 22-23 omtrent. Og så fikk vi da på nytt i år varsel om at kostnadene har økt vesentlig, og da er vi forpliktet til og nødt til å ta en skikkelig runde for å få klarlagt alle fakta. Det er det vi holder på med nå. Sammen med politidirektoratet så må vi få informasjon sånn at vi kan ta en beslutning. Blant annet så viste NSM-saken at det er ikke at vi må forholde oss til om vi skal ha et formålsbygg eller at om det er greit at noen leier i markedet, og det er en av de type spørsmålene som vi er nødt til å vurdere når det kommer sånne kostnadsøkninger. Jaså. President, det var jo et komplisert svar på et enkelt spørsmål som var av ja og nei karakter. Man har lagt ut i markedet en anbud med forhandling. Det har kommet en rekke tilbydere og trodde at staten var en seriøs motpart som da faktisk gjennomfører en konkurranse. Nå venter man kun på et klarsignal til at man kan gjennomføre de forhandlingene og fullføre et nytt politihus. Så jeg gjentar igjen ja og nei spørsmål. Vil politiet få den fullmakten sånn at de kan fullføre den anbudsprosessen som man er inne i nå? Eller skal man jobbe på en helt annen måte? Det er egentlig et ja og nei spørsmål. Fordi nå har man sjansen til å gi forutsigbarhet, gi et nytt politihus til Bergen, eller skape ny usikkerhet og gå nye år med utredninger og venter og se. Så alt ligger på statsrådens bord. Hun kan si ja, og så blir alle fornøyd og politiet får et nytt hus. Eller hun kan si nei og føre politiet i Bergen ut i ny usikkerhet. Også med. President, jeg sa ja, ja. Og så kom politiet etter det og sa at man har fått høyere kostnader allikevel. Og da er mitt ansvar som statsråd å ta det seriøst og klarlegge detaljene i det og sørge for at vi holder oss innenfor det regelverk som gjelder og de retningslinjene som gjelder for bygg som brukes av blant annet politiet. Da går vi videre til neste spørsmål, og egentlig tilbake til spørsmål 1, som er fra representanten Bård Oksrud til statsråd Jan Christian Vestre. Oksrud, vær så god. President, ventetiden for å få svar på livmoralsprøver i Oslo-området har økt opp til 10 uker på Oslo Universitetssykehus. Det betyr at mange kvinner risikerer å vente lenge for å få vite om de har cellegiftsforandringer som kan føre til livmorhalskreft. Dette er langt over de anbefalte ventetidene. Statsråden har lovet å bruke private aktører for å redusere ventetiden, og Fisch Laboratorium har ledig kapasitet. Og vil statsråden da sørge for å ta i bruk denne kapasiteten for å sørge for at ventetiden går ned? Statsråd Jan Christian Vestre. President, takk for spørsmålet. 13. mai lanserte regjeringen ventetidsløftet, som er en historisk satsing for å få ventetidene ned i vår felles helsetjeneste. Og regjeringen har invitert med de store arbeidstaker- og arbeidsgiverorganisasjonene og de regionale helseforetakene på et forpliktende samarbeid, der vi sammen skal ta i bruk de virkemidlene vi kan for å få ned ventetidene. Og først skal vi snu trenden, president, og så skal vi sikre en markant nedgang i ventetidene.
ventetidene gjennom 2024 og 2025, rett og slett fordi folk i Norge skal være trygge på at den dagen de trenger det, så får de god og rask hjelp fra det offentlige. Men president, dette står helt øverst på agendaen. I revidert nasjonalbudsjett for 2024 har derfor også regjeringen foreslått å styrke vår felles sykehusøkonomi med om lag 2 milliarder kroner. Alt dette, president, skal bidra til å legge til rette for at vi raskt skal få ned ventetidene. President, utvikling av livmorhalskreft tar som regel lang tid, som oftest fra 10 til 30 år. Og i noen svært få tilfeller kan det gå raskere. Så er det likevel uheldig at ventetiden til svar på livmorhalsprøver har økt. Dette er selvfølgelig svært belastende for de kvinnene det gjelder. Det har jeg stor forståelse for. Og vi kan ikke si oss fornøyde før vi har fått ned ventetidene også her på prøvesvarene. Og så skal vi selvfølgelig, president, sørge for at arbeidet med å få ned ventetidene ikke går på bekostning av kvaliteten på arbeidet som laboratoriene gjør. Oslo Universitetssykehus opplyser at de arbeider systematisk med å få ned ventetiden på svar på livmorhalsprøver gjennom oppbemanning, overtidsarbeid, omfordeling av arbeidsoppgaver for screenere og avtaler med andre laboratorium. Og Oslo Universitetssykehus melder at de håper å kunne gi prøvesvar innen 3-4 uker allerede i løpet av august. President, i ventetidsløftet tar jeg til orde for at samarbeid kan være en del av løsningen. Private aktører, ideelle og kommersielle, kan også bidra til å få ned ventetidene. Og jeg har ikke noe imot, president, at sykehusene våre kjøper kapasitet fra private når det er behov. Sånn har vi alltid hatt det i Norge, og sånn kommer vi til å ha det også i fremtiden. Men også her er det viktig at innsatsen er offentlig finansiert, prioritert og organisert. At vi sørger for at det er rettferdighet og likeverdighet i tjenestene våre, og at det er de regionale helseforetakene som med sitt sørgeforansvar beslutter når det er hensiktsmessig å kjøpe fra private aktører. Det viktigste, president, for pasientene er at vi får ned ventetidene, og det er jeg ganske sikker på at med den politikken og satsingen vi nå gjennomfører, sammen med partene i arbeidslivet, vil oppnå. Takk, Voksne. Ja, president. Jeg likte når statsråden sa at dette er første prioritet på agendaen min, å få ned ventetida. Og så kommer det veldig mye prat, og så sier han at dette er opp til de regionale helseforetakene og de lokale helseforetakene om man skal bestille eller ikke. Det er altså ledig kapasitet der som man har brukt i lang tid, og som ville bidra til at det hadde vært 1-2 ukers ventetid på å få svar på disse prøvene hvis man hadde satt i gang. Og nå sier altså OUS at 3-4 uker i august er det de ser for seg med den framdriften som er nå. Og kan ikke statsråden egentlig da bare skjære inn og si at Aleris eller andre private som gjør disse tjenestene skal kunne få lov å velge og få lov å levere til et privat laboratorie som det først er, som behandler mange andre lignende prøver, og det kan ikke være noe problematisk så lenge det faglige og resultatene er av like god kvalitet, sånn at man ikke behøver å vente 3-4 uker, og det er det jeg utfordrer statsråden å være tydelig på, og si at ja, det gjør vi. Statsråd, det beste. Ja, president, i offentlige eide helseforetakene kjøper private tjenester for 16-17 milliarder kroner i året, og det er ikke noe mål for meg at det hverken skal opp eller ned. Jeg er opptatt av at vi skal løse problemene, og at folk skal være trygge på at den dagen de trenger hjelp, så får de hjelp, og da skal ventetidene ikke bli for lange, samtidig som vi må evne å prioritere mellom pasienter og sørge for at de som trenger hjelpen først, får den først. Da er det viktig, president, at vi har et sterkt offentlig helsevesen. Private og ideelle kan gjerne bistå med sine tjenester, men dette må altså være offentlig finansiert, prioritert, organisert av det offentlige. Hvis ikke, president, får vi et todelt helsevesen, og det er vi ikke tjent med. Det vil stride mot det som er den norske måten å organisere velferden på. Og så er det opp til helseforetakene, president. Jeg har sagt de kan ta i bruk alle de virkemidlene de vil. Jeg forventer at ventetidene skal raskt ned. Vi bidrar med 2 milliarder kroner, og jeg er nå helt sikker på at sykehusene gjør alt det de kan sammen med sine ansatte for å få dette til i praksis. Takk. For det første plass er jeg usikker på om de 2 milliardene, om alle de pengene går ikke til å redusere ventetid, men vi får nå se, og det er jo spennende å se hva som faktisk kommer til å skje. Og når statsråden alltid drar frem dette 16-17 milliarder kroner, så sier han private, det aller meste av det går til ideelle. Hvis jeg ikke husker feil, så er det sånn at i Helse Sør-Øst og det som går til private her, for Aleris sin del, tror jeg det er ca. 1,5% av det de kjøper for.
president. Så utrolig liten andel av det offentlige helsevesenet. Men det handler jo om er statsråden villig til å si at jeg skjærer igjennom, jeg sørger for at kvinner som også må stå mange uker ekstra og være bekymret og usikker på et svar, at de skal slippe det, fordi det er ledig kapasitet der, så er det statsråden som er øverst ansvarlig, som sier at hvis han vil ha ned ventetida, så behøver han ikke å vente til august, hvor den kanskje er ned i 3-4 uker. Han kan bare si til OUS, eller til Aleris, at dere får lov å levere til først, og la de få lov å ta prøvesvaret, sånn at pasientene kan få innenfor det som er regelverk, og de anbefalingene som helsevesenet har sagt. Statsråd Vestre? Ja, president, bare for å oppklare, så står altså helseforetakene helt fritt til å kjøpe privat kapasitet også i dag, og det gjør de. De nevnte selskapene som representanten henviser til, er jo allerede leverandører til det offentlige, og jeg stiller meg ikke i veien for at de innkjøpene kan øke, hvis helseforetakene finner det hensiktsmessig. President, det som er unikt med ventetidsløftet er jo at alle partene har forpliktet seg. Her er altså Fagforbundet, Legeforeningen, Psykologforeningen, Sykepleierforbundet, Delta med. Her er Virke med, som organiserer de ideelle sykehusene. Her er NO med, som organiserer de kommersielle sykehusene. Og her er de fire regionale helseforetakene med. Og det, president, at vi nå jobber i et partnerskap for å ta i bruk alle gode krefter, ta i bruk om det er kvelds- og helgeåpne poliklinikker, bedre oppgave- og ansvarsdeling mellom profesjonene, styrke personellet rundt helsepersonellet med merkantil kapasitet eller mer samarbeid. Ja, alt som kan bidra til å få ventetidene raskt ned, ønsker vi velkommen, og så må helseforetakene velge det som er riktig for sin region og sine sykehus. Spørsmål 2 er utsatt, og vi går til spørsmål 3, som er stilt fra representanten Anne-Marie Nguyen Berg fra MDG til utenriksministeren, men som er overført til utviklingsminister Anne Beate Kristiansen Tvinnereim som rette vedkommende. Vær så god. President, det pågår en prosess for å få på plass en internasjonal skattekonvensjon i FN med mål om å tette hullene i dagens globale skattesystem. Norge har en lang historie som foregangsland i skattesamarbeid og ønsker å bygge bro mellom det globale sør og nord. Til tross for dette støtter ikke Norge sentrale forslag fra blant annet Afrika-gruppen som svarer på de største utfordringene som utviklingsland har under dagens system. Markerer Norges posisjoner i disse forhandlingene et linjeskift i Norges internasjonale skattepolitikk? Statsråd Anne Beate Kristiansen Tvinnereim. President, jeg er veldig glad for å ha fått dette spørsmålet og kaste lys over denne problemstillingen. Denne regjeringen viderefører Norges lederrolle innenfor internasjonalt skattesamarbeid og i kampen mot ulovlig kapitalflyt. Dette er ikke minst knyttet til behov for økt innsats mot global ulikhet, som er et prioritert område i Hurdalserklæringen. Og vårt langvarige engasjement og omdømme på dette området gir troverdighet til arbeidet med å samle medlemsland rundt felles mål i prosessen om en rammekonvensjon om skatt i FN. Og president, Norge stemte som ett av to vestlige land avstående, ikke imot på spørsmålet om etablering av skattekonvensjonen. Og dette sender et signal om at vi er oppriktig opptatt av at prosessen i FN skal bidra til et globalt skattesystem som sikrer rettferdig innsamling av skatt for alle, med særlig vekt på utviklingslands behov for ressursmobilisering. Men brobyggerrollen, president, kommer best til uttrykk ved en bred og langsiktig tilnærming langs flere spor. Vi er foreløpig bare i startfasen av arbeid som skal resultere i en rammekonvensjon i FN. Og arbeid som nå pågår handler blant annet om å vedta mandatet og prosessuelle aspekter for fremtidige forhandlinger, såkalte terms of reference. Og Norge deltar i byrået som skal utarbeide modalitetene for videre forhandlinger. Diskusjonene har altså foreløpig mest handlet om prosess og bare så vidt beveget seg inn på overordnede og substansielle forslag til mulige protokoller. Men i disse diskusjonene, president, har Norge støttet utredning av flere konkrete forslag, deriblant tiltak mot ulovlig kapitalflukt og såkalte high net worth individuals, og økt tilgang til informasjon om deres verdier. Vi har også spilt inn forslag om miljøskatter og merverdiavgift, og stilt oss positive til å vurdere flere andre innspill i videre dialog med FNs medlemsland. Men
For å nå målet om en effektiv og inkluderende skattekonvensjon må vi ha med oss både utviklingsland og vestlige land. Og derfor er det viktig å vurdere nærmere hvordan pågående prosesser om internasjonalt skattesamarbeid pågår også i andre fora, særlig OECD, G20 og Verdensbanken, som kan bidra inn i FN-prosessen. Denne framgangsmåten, president, vil gi medlemslandene i FN bedre forutsetninger for å kunne samles om en handlingsdyktig og konsensusbasert prosess for global skatt når vi beveger oss inn i den neste fasen. Berg? President, jeg vil takke utviklingsministeren for svaret, og når jeg da skjønner at Norge ikke har endret posisjon på når det kommer til Norges internasjonale skattepolitikk, da lurer jeg jo på om høringssvaret som har blitt sendt fra Norge og til arbeidet med denne globale skattekonvensjonen ikke var forankret politisk. Fordi dette høringssvaret som da er sendt støtter nettopp ikke under mange av de viktige punktene som de afrikanske landene trenger for at deres problemer skal løses, og det har blant annet blitt reagert på fra flere NGO-er, blant annet fra Afrika. Så betyr det da at høringsinnspillet som ble sendt fra Finansdepartementet ikke var politisk klarert? Statsråd Tønnerud. President, for denne regjeringen så har det vært veldig viktig å fungere som en brobygger i det internasjonale arbeidet ved å forene sporet som pågår i OECD og i FN. Og jeg må si at når jeg møter mine kollegaer også i G77-gruppen og afrikanske land, så er de veldig takknemlige og positive til at Norge nettopp har tatt denne rollen og stemte som vi gjorde i FN i forbindelse med denne rammekonvensjonen. Men så tror jeg også vi må ta inn over oss, president, at i OECD så har dette arbeidet kommet lenger, men i FN så har dette arbeidet større legitimitet, fordi at det jo omfavner alle verdens land. Dette er krevende, veldig sensitive og kontroversielle temaer. Men jeg opplever, president, at Norges brobyggerrolle ved å prøve å forene da posisjonene fra OECD og formidle dem til gruppen som arbeider med dette i FN, er vellykket. Berg? President, da har jeg to spørsmål igjen til utviklingsministeren, og det ene er jo at OECD er, som ministeren også var inne på, en rikmannsklubb der hvor de fattige landene ikke er inkludert. Og det jeg lurer på er, vil Norge bruke muligheten i FN til å forbedre arbeidet med en global minsteskatt, der hvor prosessen i OECD har flere svakheter ved seg, og den utformingen har flere svakheter ved seg. Og det andre spørsmålet som jeg har er om Norge vil jobbe for at en skatt på tech-giganter og på såkalte high-worth individuals vil bli en del av skattekonvensjonen i FN, slik de fattige landene, at de fattige landene også kan være med og diskutere det i et fora der hvor de er representert. Statsråd Tvinnereim. President, ja, elementer fra flere av disse forslagene som representanten nevner er absolutt aktuelle for Norge å pushe videre i arbeidet. Men som sagt, dette er et veldig kontroversielt arbeid, og det er viktig for Norge å få en skattekonvensjon på plass. Følgelig må vi prøve å forene da de framskriftene som er gjort i OECD-sporet med den legitimiteten som en forankring i FN vil føre til. Det betyr kanskje at det ikke blir en perfekt rammekonvensjon ved første utkast, men det er viktig å få den på plass, president. Spørsmålene 4 og 5 er også utsatt på grunn av statsrådens reise, og vi går til spørsmål 6, som er fra representanten Mari Holm Lønseth fra Høyre til justis- og beredskapsminister Emilie Mehl. Takk. Lønseth, vær så god. Takk, president. Jeg har spørsmål til justis- og beredskapsministeren. Norge har et ansvar for å gi beskyttelse til personer som trenger det, og for å hjelpe forfulgte og for å opprettholde tilliten til asylsystemet. Er det også nødt til å bli konsekvenser om personer lyg eller gir uriktige opplysninger for å få opphold? Avsløringen i NRK 16. april viser at flere tilbakekallssaker henlegges av ressurshensyn. Mitt spørsmål er, hvordan vil statsråden sikre at UDI har tilstrekkelige ressurser for å håndtere tilbakekallssaker? Statsråd Emilie Mehl. President, først så vil jeg understreke at jeg er
veldig opptatt av at utlendingsmyndighetene skal ha mulighet til å avdekke misbruk og reagere med tilbakekall når oppholdstillatelser er gitt på grunnlag av uriktige opplysninger. Det er viktig for å opprettholde tilliten til både asylinstituttet og til utlendingsforvaltningen generelt. Så har Utlendingsdirektoratet hatt store restanser i tilbakekallsporteføljen over flere år, og saksbehandlingstiden har dessverre blitt lang. I flere saker så har kravet til saksbehandling uten ugrunnet opphold, som er i forvaltningsloven, blitt brutt, og det er uheldig. Og så har lang ventetid i tillegg negative konsekvenser for de det gjelder, og for eventuelle familiemedlemmer, og da særlig for barn. Så det er viktig for meg at UDI får bedre kontroll på denne porteføljen. Derfor samtykket vi i juni 2022 til at tilbakekallsaker kan henlegges dersom kravet til saksbehandlingstid i forvaltningsloven brytes, eller der barn i familien fyller vilkårene for en ny tillatelse, for eksempel på grunn av lang oppholdstid, særlig tilknytning, eller der hvor hensynet til barnets beste sier det. På grunn av knappe ressurser og stor saksmengde, så må innsatsen i utlendingsforvaltningen rettes dit behovet er størst. Og knappe ressurser og stor saksmengde har vi både når det gjelder tilbakekallsaker og i andre porteføljer. UDI kommer derfor til å prioritere de mest alvorlige tilbakekallssakene. Det er saker hvor for eksempel alvorlig kriminalitet eller grovt uriktige opplysninger som om nasjonalitet, hvor det er holdepunkter for bruk av mer enn en identitet, saker med pågående systematisk misbruk og saker hvor det er oppgitt uriktig asylgrunnlag og det ikke er grunnlag for ny tillatelse. Så har jeg tillit til at UDI gjør gode prioriteringer for å få bedre kontroll med tilbakekallsporteføljen, og med det sørger for at ressursene rettes mot de mest alvorlige sakene. Lønnsett. President, jeg takker for svaret, men det her innebærer jo egentlig at UDI i praksis har en rekke tilbakekallsaker de da ikke skal ta tak i, sånn som jeg forstår det, hvis det er noe sånn at man skal prioritere det som er mest alvorlig. Jeg er selvfølgelig enig i at det er viktig at man prioriterer særlig der det er snakk om bruk av feil identitet, kanskje bruk av flere identiteter, men det er også alvorlig for tilliten til asylsystemet hvis ikke også annet misbruk skal få en konsekvens, og at man da også ikke får tilbakekalt de her tillatelsene. Det har jo vært fremmet forslag i Stortinget om at UDI skulle få gjennomslag for å henlegge alle tilbakekallsaker som var mer enn 3 år gammel. Da sa jo Stortinget ganske tydelig at vi ikke ønsket at UDI skulle henlegge sakene bare for at de var 3 år gammel, men sånn som jeg forstår det nå, så har jo egentlig UDI fått ganske vide fullmakter til å henlegge ganske mange saker. Hva vil også statsråden nå gjøre for at de her knappe ressursene skal bli mer tilpasset av det behovet UDI faktisk har? Statsråd Mehl. President, jeg har tillit til at UDI vurderer hvordan de skal disponere ut fra behovet de har. Altså, vi står jo midt i den største flyktningkrisen i Norge i nyere tid med tilstrømming fra Ukraina. Det har aldri før vært så mange som har søkt beskyttelse i Norge som i 2022 og 2023, og vi har bevilget betydelige midler for å møte de økte ankomstene. Så er det mange viktige og krevende porteføljer i UDI. Vi har fra departementets side samtykket til at man kan henlegge dersom man ser at man bryter forvaltningsloven. Men det er samtidig en helt klar linje fra regjeringen og fra norske myndigheter om at man risikerer tilbakekall dersom man har forbrutt seg mot asylregelverket. Og så skal de mest alvorlige sakene prioriteres, og det mener jeg også er svært viktig. At folk ikke skal kunne komme unna med alvorlig kriminalitet eller ved å gi grovt uriktige opplysninger. Lønnsen. Takk, president. Vi har jo sett noen eksempler de siste ukene, for eksempel når det kommer til personer knyttet til som kommer fra Eritrea, hvor man også ser at det er personer som åpent støtter det regime de selv har flyktet fra, og faktisk også undertrykker mange av dem som faktisk har flyktet til Norge og har behov for beskyttelse nettopp fra det regime. Samtidig så ser man at UDI griper ikke inn i å starte tilbakekallsaker knyttet til en del av de sakene. Så forstår jeg at det er enkeltsaker som statsråden sikkert ikke har et ønske om å gå inn på. Men det viser jo et symptom på at man faktisk ikke klarer å prioritere det som også er misbruk av asylsystemet, og at man ikke får tilbakekalt der det også er behov for det. Vil statsråden sørge for at UDI får mer ressurser for å prioritere de her tilbakekallsakene fremover? Statsråd Mehl. President, vi vurderer UDI sitt budsjett i alle rundene vi har i de vanlige budsjettprosessene, og vi har også prioritert svært mye ekstra midler til blant annet UDI og andre deler av de som står i første linja for flyktningkrisen fra Ukraina, nettopp for å unngå for stor belastning på andre deler av porteføljen. Samtidig så er det jo en kjensgjerning at vi har
Vi har et stort apparat i UDI, men de har også veldig mange saker og mange ulike porteføljer å forholde seg til, og jeg har tillit til at de prioriterer godt ut fra de ressursene de har til enhver tid. Vi går da til spørsmål 7, som er fra representanten Ola Elvestuen fra Venstre, også til justis- og beredskapsminister Emilie Mehl. Elvestuen, vær så god. Ja, president. Stortinget har vedtatt å iverksette tiltak for å forhindre transnasjonal undertrykkelse av personer i Norge. Mange eritreere i Norge utsettes for slik undertrykkelse med trusler, utestengelse, krav om 2% bruttoskatt og annen form for kontroll fra det eritreiske regimet. Så i forrige, eller det er noen uker siden, president, omtalte NRK at UDI henlegger saker der asylsøkere er mistenkt for juks. Noen av disse sakene gjelder personer som åpent støtter det regimet de flyktes fra i Eritrea. Mener statsråden disse henleggelsene er i tråd med det å bekjempe transnasjonal undertrykkelse? Statsråd Emilie Mehl. President, først så vil jeg vise den runden vi nettopp hadde med representanten Holm Lønseth, som nettopp gikk på viktigheten av å reagere mot misbruk av asylinstituttet, og det er det svært viktig for regjeringen at vi gjør, fordi det handler om tilliten til hele asylinstituttet vårt. Og samtidig så ser vi også at det er et stort press på utlendingsforvaltningen, at det er en rekke saker hvor forvaltningslovens regler brytes når det kommer til saksbehandlingstid, eller der hvor barn i familien fyller vilkårene for en ny tillatelse. Og derfor mener jeg det er riktig at UDI på grunn av begrenset ressurser, blant annet på grunn av krigen i Ukraina og flyktningstrømmen derfra, prioriterer de mest alvorlige sakene og øvrige saker som de ser at det er riktig og det er behov for. Så vil jeg også si at i tillegg til det som handler om prioritering og mulig henleggelse av den grunn, så er det en del av disse sakene som har vanskelige bevisspørsmål, og hvor det kan være krevende avveininger. Og det er UDI som har bevisbyrden for at vilkårene for tilbakekall er oppfylt. Beviskravene gjør at vilkårene for tilbakekall ofte ikke er oppfylt, og selv om man har forholdsvis klare indikasjoner på at utlendingen har fått tillatelse på uriktig grunnlag. Transnasjonal undertrykkelse er en viktig problemstilling også for regjeringen, og transnasjonal undertrykkelse i bestemte miljøer, det er noe vi vanskelig løser gjennom tilbakekall alene. Så her er det også viktig å se på om UDI kan avdekke mer før oppholdstillatelsen utstedes. Og så må vi sørge for at en eventuell undertrykkelse som er i strid med loven, med norske lov og regler, anmeldes og straffeforfølges. Så viser jeg til svar på representantforslag om bekjempelse av transnasjonal undertrykkelse i Eritrea i Norge, dokument 830S 2023-2024, for mer informasjon om hvordan regjeringen jobber med denne problemstillingen i bredt. Elvestuen? Ja, president, ja, for dette er jo pågående transnasjonale undertrykkelse. Det er ingen tvil om at forverketri-regimet kontrollerer og styrer både skatteinnkreving i Norge, de styrer kulturorganisasjoner i Norge som driver propaganda for diktaturet i Eritrea. De kontrollerer kirker i Norge, hvor det også overføres penger til Eritrea, og de også har personer som driver på en måte et press mot andre eritreere i Norge. Altså, de driver en aktiv undertrykkelse og en aktiv transnasjonal undertrykkelse. Så spørsmålet blir da, statsråden viste til det forslaget vi tidligere hatt. Der sånn, så kom det jo også et flertall i Stortinget som støtter at vi må ha en handlingsplan mot transnasjonal undertrykkelse. Da blir mitt spørsmål, har regjeringen igangsatt arbeidet med en handlingsplan mot transnasjonal undertrykkelse? President, dette har vi jo også diskutert her før. Dette forslaget om å bekjempe transnasjonal undertrykkelse, jeg mener at hvis vi skal legge frem en sånn plan, så bør den ikke dreie seg spesifikt om eritreere. Men det er viktig at vi følger opp denne problemstillingen. Det er viktig at vi forebygger at undertrykkelse som foregår i et autoritært regime får fortsette her i Norge. Og det er på mitt ansvarsområde, så er det hovedsakelig PST som har ansvar for å følge opp det. Ja, statsråden må ta et ansvar for at den handlingsplanen arbeider med den igangsettes.
For det er det som er Stortinget har sagt, og Stortinget har sagt at nei, det gjelder ikke bare eritreere. Ugurer er på en annen måte, men også utsatt for det samme, og det er andre som også er utsatt for den type transnasjonal undertrykkelse. Så mitt spørsmål er, regjeringen må lede dette arbeidet, og ikke vente på PST eller andre, så har regjeringen satt i gang et arbeid med å få på plass en handlingsplan, en handlingsplan som må omfatte flere områder. Det handler om hvilke støtte er norske, hvilke pengestrømmer er det vi støtter opp under, hvordan skal vi stoppe den 2% skattleggingen som skjer også i Norge, hvordan skal man sørge for at de som foreninger og andre har et demokratisk grunnsyn og ikke bare er talspersoner for et diktatur i Eritrea. Så vil statsråden ta et ansvar for å igangsette en handlingsplan, og når vil det skje? Statsråd Mehl. President, jeg må komme tilbake til når det eventuelt vil skje, men la meg være veldig tydelig på at Senterpartiet og Arbeiderpartiet er svært opptatt av at vi forebygger transnasjonal undertrykkelse, at vi forebygger flyktningsspionasje. Det er en viktig del av PST sitt mandat. Det har gjort flere tiltak for å komme videre på dette feltet. Blant annet så er det også gått opp løypa på hva som skal være ansvarsdeling mellom sektorer, som kan være en stor utfordring i både denne og andre type saker. Og så må vi komme tilbake til et eventuelt spørsmål om når en handlingsplan kan være aktuelt. Vi går til spørsmål 8, som er fra representanten Sveinung Stensland fra Høyre til justis- og beredskapsminister Emilie Mehl. Stensland, vær så god. Takk, president. Så var det bare oss igjen her. Jeg vil for ordens skyld bare minne om at jeg sendte inn spørsmålene 18. april. Det har ikke vært anledning for å svare på det før nå, men nå har det jo skjedd litt i denne saken, tror jeg, så kanskje jeg får et mer opplyst svar enn jeg ville gjort for noen uker siden. Hva vet jeg? Men mitt spørsmål er, president, under behandlingen av en sak om ungdomsstraff i desember 2023, så gikk regjeringspartiene sammen med SV og stanset en lovendring som ville gi rask oppstart av hurtigspor i domstolen for unge kriminelle. Stortinget ba om sak i løpet av våren 2024, noe statsråden stadfestet i et svar til Stortinget i februar 2024. Tingretten antok dette ville komme på plass innen sommeren, altså hurtigsporet, men jeg tror de vil bli skuffet. Saken ble sendt på høring med frist 22. mai 2024. Har statsråden tenkt å fremme sak i løpet av våren, og således få på plass et hurtigspor i løpet av året? Statsråd Emilie Mehl. President, først vil jeg takke representanten for tålmodigheten. Og jeg er kjent med at det har vært noen uker å vente, men jeg setter pris på det. Når det gjelder spørsmålet, så er det viktig for regjeringen at barn og unge som begår lovbrudd møter en rask reaksjon som også treffer den enkelte ungdom, sånn at vi kan få dem ut av det negative sporet og inn i et bedre liv. Og for noen så er det også nødvendig med en straff, for eksempel i form av fengsel. Og det er jo bakgrunnen for at vi fremmet forslag om endringer i ungdomsstraff og ungdomsoppfølging i september 2023. Som gjorde at man skulle få skjerpet ungdomsstraff og raskere reaksjon, og de ble vedtatt av Stortinget i desember 2023. Og jeg mener at vi har kommet et viktig skritt videre når det gjelder straffereaksjoner overfor ungdom, noe som er svært dagsaktuelt og viktig på grunn av ungdomskriminaliteten som vi ser. Så er jeg opptatt av at hvis man skal at alle tiltak vi gjør på det på straffeområdet, og i domstolene, det må vi ha et veldig avklart forhold til og utrede grundig. Derfor så har vi jobbet noe videre med å se på muligheten for en hurtigdomstol og hvordan det skal innrettes, eller altså et hurtigspor i domstolene for å få enda raskere behandling av disse sakene, selv om det også er formålet med en del av de endringene som allerede er gjort. Vi har sagt at vi skal legge frem en lovproposisjon før sommeren, og det kommer vi til å gjøre, sånn som planen er nå. Når det gjelder hurtigsporprosjektet i Oslo, så fikk vi en rapport fra en arbeidsgruppe 19. januar i år. Den peker på flere tiltak som kan gi en raskere og mer effektiv saksbehandling i både den enkelte etat, og også i samhandlingen mellom de ulike etatene. Og så gikk det fram av rapporten at det ikke var mulig for arbeidsgruppa å bli enige om lovendringene som var spilt inn fra Oslo tingrett til justiskomiteen. I stedet så har de som var med i den arbeidsgruppen gitt høringssvar hver for seg i den høring vi har hatt. Og det illustrerer vel egentlig bare hvorfor SP og Arbeiderpartiet i regjering ikke ønsket å gå for de lovendringene når de kom over bordet før jul, men at vi ville ta oss noe mer tid til å
vurdere dette. Så har det også gått fram av rapporten at arbeidsgruppen ikke rakk å se på det endelige og sikre vurderingen av tiltakenes ressursbehov, og derfor så har de fått utsatt frist til å se på det. Vi fikk da en delrapport om det behovet 2. mai. Så de rapportene er viktige i bakgrunnsarbeidet som vi gjør inn mot å legge fram en lovproposisjon om en enda raskere reaksjon for unge lovbrytere. Stensland. Takk, president. At det er uenighet, det er ikke overraskende, for det har det jo vært hele veien i denne saken om hvem som skal ha rett til å påklage brudd og andre ting. Det er litt av essensen i saken, men da trenger en jo bare gjennombruddskraft og handlekraft for å få ordnet opp i det. Som var inne på, så arbeidsgruppen som utreder hurtigspor, det leverte jo sin andre del av rapport 2. mai. Og der står det vel beskrevet hva hurtigsporet vil koste, og arbeidsgruppen har så vidt jeg vet ikke fått svar. Men statsråden vet gjerne hva det vil koste for å etablere et hurtigspor. Det er jo interessant også inn i budsjettdiskusjonene vi kommer frem til snart. Men når vil denne rapporten bli gjort offentlig, sånn at vi får vite hva det faktisk koster med et hurtigspor for ungdomskriminelle i Norge? Statsråd Mell. President, vi vil som sagt legge frem en lovproposisjon, og disse arbeidsgrupperapportene, de er jo en del av vårt dokumenttilfang, og det vi ser hen til i det, så jeg vil komme tilbake til innholdet i eventuelt rapportene og proposisjonen når vi legger den frem for Stortinget. Stensland. Takk. Grunnen til at vi fremmer direkte over, ikke over bordet, men i salen, lovendringsforslag, var å komme raskt i gang, for vi ser at ungdomskriminaliteten tar opp. SV var jo utgangspunktet for disse endringene, men ble vel kjøpt ut i siste sving med et annet forslag de fikk flertall for. Men regjeringspartiene gikk jo da med brask og bram ut at nå kom hurtigsporet, dette skal på plass, og det regnet med det kom før sommeren. Nå er Oslo tingrett tok for gitt at dette kom på plass før sommeren. Det klarer vi jo ikke nå når det kommer en propp kanskje før sommeren. Men det som er interessant for oss, og det som burde være interessant for alle som er opptatt av et tryggere samfunn, er jo når forventes det at vi får på plass lovhjemlene, og når forventer vi at den første domstolen med et hurtigspor er på plass. Kan statsråden bekrefte at vi får hurtigspor, for eksempel i Oslo tingrett eller en annen egnet sted, i løpet av 2024? Statsråd Mell. Vi har hatt rask fremdrift på dette. Representanten husker vel sikkert at jeg også fikk kritikk fordi at arbeidsgruppen hadde fått for kort frist til å utrede disse sakene, men det ga vi fordi vi mente at vi måtte ha fremdrift. Samtidig så er det snakk om straff, og det er til og med snakk om straff overfor barn, så vi må forholde oss til barnekonvensjonen, til menneskerettighetene, og være helt sikre på at når vi ilegger noen en straff, så er det både rimelig og forholdsmessig, og at utredningsinstruksen er fulgt i eventuelle endringer som legger opp til det. Derfor har vi tatt oss den tida til å legge frem lovproposisjonen, og vi vil ønske selvfølgelig å få dette inn så raskt som mulig, men vi må komme tilbake til det når vi legger den frem. Sak 2 er dermed avsluttet. Sak 3 er referat. Det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord for møtet heves? Så synes ikke. Møtet er hevet. Ja, men du tar ikke gjennom.